Nei. Da. Da. Der, ja. Har ikke noen neil. Nei. Hva er dette for noe? Hoddenbryggeriet. Med midt i fleisen. Midt i fleisen, ja. Det er en... Heffalump? Heffeveisen? Heffeveisen? Vet jeg ikke hva. Vet ikke, aldri har jeg hørt om. Er det en type tysk... Midt i fleisen er en frisk og fruktig hveteøl av type tysk Heffeveisen. Ah, jeg vet det, ja. Ja. Et mildt anslag av amerikansk humle gir et friskt og svalt bakteppe til den gode hvetesmaken. Bakteppe, fuck off! Et hverdagsøl for hverdagshelter. Oh my god! Midt i fleisen, skal vi på torske. Midt i fleisen is a Norwegian Hefeweizen inspired beer, ja. Yes da! Yes da! Men altså, hvis du har et øl som heter noe sånt som det, så føler jeg at da blir det virkelig sparket litt. Det er litt ja, unikt og litt annerledes. Men når det er et hveteøl, så er det begrenset yes. Hvor spennende det kan være. Jeg tviler på det nå, ja. Jeg ville kanskje spart det navnet til noe annet. Ja, når man heldte opp, du hatt opp en sånn chili etter, sånn merkelig opp. Ja. Og fucke det. Ja, ja. Waste of opportunity. Altså, håndbryggeriet, det er bare å ringe. Ja. Vi kan hjelpe dere. Ja, vi har masse tips og masse ideer. Yes. Vi kan også markedsføre dere på TikTok. Det er vi også flinke på. Ja. En av oss her. Yes. Tipper jeg ikke. Jeg vet ikke helt hvordan vi gjør det lovlig. Men siden TikTok... Ok, jeg skal ikke gå over på det kanskje, men TikTok... Det er plattformen. Ah, det er noe med de norske lovene, ass. Ja, de er helt fakka. Men bare sånn... Før hjemmeleksa... Mm. Altså vi har snakket om det. Vi snakket om filmen før, ikke hjemmeleksa, men det er en annen film. Jeg har tatt den opp før i hvert fall, men jeg husker ikke om du husker det eller ikke. Men jeg tror det er en film vi er nødt til å se. Altså, men jeg kom på den her nå igjen. Det er en film som heter Tiptoes. Den er rated R. Den starter blant annet Gary Oldman, Peter Dinklage, Kate Beckinsale og Matthew McConaughey. Matthew McConaughey skal date Kate Beckinsale, men hennes familie er full av dverger, hvor broren henne spilles av Gary Oldman, som går på knæra. Det vi snakket om før, ja. Ja. Stemmer det, Gary? Oh my fucking god. Ja, ja. Men den er rated R. Og så er det disse stjernene før de ble store. Kanskje ikke... Gary Oldman og Kate Beckinsale. Jeg vet ikke helt litt når karrieren av dem ser... Men 2003, de har jo... Men uansett, så... Altså... Jeg skjønner ikke hvorfor han har ratet R. Og det har jeg så lyst til å finne ut av. Pluss at det er Gary Oldman som spiller dverg. Altså at han får lov til... Han hadde ikke fått lov til det i dag. Men jeg er så nysgjerrig på hva det tar for noe. Jeg må nesten se en oppe for å... Må jo nesten det. Oh god. Altså, hele konseptet er så weird. Og så står det Official Selection 2004 Sundance Film Festival. Det er ikke så mange som rate den her, jeg synes ikke. Official Selection 2004 Sundance Film Collection. Nei, festival. Altså... Det må være på for Sundance. Den har blitt plukket ut. Jeg føler det er vår duty å se den her en gang. Så jeg har lagt den til på lista min nå. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har gjort det før, men nå har jeg lagt den til, og altså, vi må se den. Ja, vi kan jo se den neste. Oh my god. I'm so down. Ja, det kan vi gjøre. Husk på etterpå. Skal jeg nevne den? By the way, IMDb har oppdatert seg. Kul. Okay. Og så har jeg valgt å gå til den nye versjonen, selvfølgelig. Okay, ja, okay, det har vært en sånn bar der, er det hos meg nå? Men... Ja, nå, jeg har gått til den nye, og nå står det «For a limited time, go back to the older version».
Så de skal bytte. Og det tror jeg betyr at vi faktisk kommer på samme versjon. Ja, samme men ja. visning. Ja, ok, nå trykker jeg også. Men jeg hadde faktisk byttet visning for et par uker siden bare. Til det du har hatt. Så i vår vis. Ah, jasse, ja. For den er bedre, er den ikke det? Nei, men det var... Jeg skulle prøve å finne en måte å legge til filmer på et sånt... Sånn sidist, men det var ikke det der heller. Og så fant jeg ikke på en måte tilbake inn, og så gadd jeg ikke, og så ble jeg så sur. Det funnet så bedre ut, og mer oversiktlig og... Nei, det var ikke det. Jeg fant ingenting. Alright. Nå skal vi se nå da. Nå ser jeg oppfekka ut den. Ok, hvor er ting? Det eneste som irriterer meg med den nyeste, sånn skikkelig først og fremst, er at jeg ikke ser Metacritic-scoren noe sted. For jeg har alltid likt å sammenligne IMDb-en og Metacritic. Under høyre seg, add to watch list, sånn... Der står det hos meg 91 user reviews og 21 critic reviews. Du er på hjemleksa-filmen nå? Jeg er på TipTos. Åja, ok. Det har den ikke blitt rated da. Ja, ok. Nei, jeg ser den på hjemleksa. Der ser den. Ok, yes. Sweet. Han er ikke rated av Metacritic da, eller? Da er det... Eller, kanskje... det er den jo, men ikke... Eller kanskje ikke? Ja, men kanskje den bare var på Sundance? Oh god. Straight to VHS eller noe, bare sånn, oh god. Eller TV-movie, et eller annet, at det bare ikke klarte å få på kino engang. Uff. Det kan hende. Uff. Uff. Nei, jeg er nysgjerrig. Ja, men du har gjort hjemmeleksa di? Det har jeg. Nice, me too, me too. Og jeg ser nytt på IMDb, så står det popularity. Ja, den, jeg har sett det med skuespillere. Popularity er vel en ting som... Altså, for mange år siden så var jeg på IMDb hver dag og så på listene på høyre side som var på en måte opening movies og sånn popularity-greier og bursdager i bånd, ikke sant? Ja, bursdager er alltid greit å se, men jeg sa, ja, men bursdag da. Ja. Men det er litt kult å se den popularity inn der. Faktisk... Så, som jeg sa til Torkel, før innspilling så har jeg drukket så mye kaffe da, at det er derfor jeg er helt sånn hypet. Men jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å krasje nå i løpet av innspilling. Ja. Så, hør med! vi har sett Another Round, eller på godt dansk heter den vel... Druk. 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 Og på norsk heter den så godt som Et glass til. Et glass til. Det er Thomas Vinterberg som har regi, og sammen med Tobias Lindholm som har skrevet den. Det irriterer meg at jeg ikke har sett The Hunt, for den har jeg hatt på lista i så mange år. Ja, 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 for det er han som har laget den, ja. Yes. Ja, ja. Den er bra. Den er veldig bra. Ja, ja, altså, ja, ja. Den har jeg hatt på lista i mange år. Da får du en ny hjemmelekse i år, må se den. Goddammit. Stemmer det. Ja, den var god da. Men ja, Another Round, Mats Mikkelsen, Thomas Bordasjen. For han er også med i den jakten, eller hønt, han Thomas. Jakten. Jakten. Ellers så han dansker, og så er det svenske. Mats spiller Martin, heter han. Han er historielærer på videregående i Danmark. Med kone og to barn. Og... ganske... litt sånn støkk i livet siden. Deprimert og... Altså, han har grodd røtter og levd samme dagen... Ja, og samme uka, og samme måned og samme året. Mange år på rad. Litt sånn kjedelig rutine på han. Yes. He's got no spark. Ja, no spark, no... ingenting. Sånn... i familien, da er han, bare er han til stede på jobben, så er han uinspirerende, han er kjedelig, han er, gjør ikke så mye ut av timene sine. Elevene går jo liksom til foreldre og til kaller inn til et sånt styremøte, eller hva vet du da? Møte med læreren. Ja, foreldremøte med læreren da. Og bare for å si til at han må skjerpe seg, for det er ingen som lærer noen ting. Og det er snart eksamener, og det er viktig for at de kidsa her skal få en god karakter.
Det prøver å, sorry, prøver å finne Ja, ut skyt av, inn. henge opp i nye IMDb-en, jeg merker. Jeg gikk inn på Ja. Shawshank Redemption. Ok, hva fant du da? Fordi jeg vil finne ut, altså jeg klarer ikke å finne hvor på lista filmen ligger. Altså om den er innenfor topp 250. Shawshank eller den her? Ja, Shawshank. For den er jo nummer 1. Ja. Men jeg finner ikke det noe sted på pagen. Ja, sånn ja. Hvis du finner en film som er på topplista, hvor ja, står det? Først ikke hadde hønt, for jeg lurte på om den var blant topp 250. Det er den veldig ratt, ja. Ja, for det er det jeg 8,3. lurer på. Ja, det er den. Ja, 8,3 er inn på lista. Men jeg ser det ikke på pagen noe sted, og det irriterte meg. Det irriterte meg. Altså, ja. Skal vi se hvis det står... Det eneste er den der popularity, og der ligger da Shawshank på 39. Ja, ja, for det er jo... Og klatret 25 plasser. Det er bare hvem som har mest sett filmen siste døgnet. Det er most popular movies. Ja, det er som har søkt opp mest i siste. Ja, for det står ikke noe tidsrom her. All topic, skal vi se. Nei, det var bare det... Det var dumt at jeg sjekket det her nå, ass. Men, ja, men siste 168 reviewer ny IMDb. Det er viktig det, vi bruker... Ja, men altså, det irriterer meg grønt da. For det var så interessant å bli overrasket over at en film lå på topp 250. Ja. Og til og med... Men... fuck. Nei, det er ikke her. Men det man lærer deg da er at den siste plassen har vel sånn 8,1 eller noe sånt. Nei, 8. 8 er det siste. Ok, så alt over 8. Så hvis den har 8 eller bedre, så er den på topplista. Ja, ok. Kan du vel bare lære deg nå, Erik? Det irriterer meg. Oh my god. Ja. Back to the movie, da. Anywho, Martin, som har spilt av Mads Mikkelsen, lei livet. Og så er det, han har tre kompiser som også er lærere på den skolen der, som er ute og feirer. Jeg vil nesten si, tror, altså, jeg klarte ikke helt å tolke om de er venner fordi de er lærere på samme skole, eller om de kjenner hverandre alle sammen fra før. Jeg tror de har blitt kjent med hverandre på grunn av at de er lærere på samme skole. Det var det jeg tenkte også. Ja. Og så har de sikkert lengre connections med de forskjellige, for det var... Fordi at det jeg tenkte mest over er at det var stort sett de som var sammen. Det var aldri familiene. Nei. Det var kun gutta, ja. De var vel sikkert ikke kjent hverandre før de startet der, altså, men alle fire da har bare... Det er den vendingen da, de har. Yes. De kollegaene. Ja, tolka vi det likt. Så han, det er da fire lærere, ja. Martin, spiller Mats Mikkelsen, er da historielærer, og så er det en gymlærer, en musikklærer og en filosofilærer. Og det er han som er filosofilærer, som er da 40 års laget til. Jeg kan ikke skjønne at du er filosofilærer på videregående. Nei. det må, kanskje, det er en sånn introkurs sikkert, for det må jo være, for det er ikke noe... Eller kanskje noen større... Altså, vi var nok borte noen filosofer i historie, for eksempel. Ja, men ikke noe sånn ren filosofi. Sånn nei. Et fag, men kanskje det er sånn... Altså, man kan ikke holde på med det når man er så ung. Nei. Det har ikke jeg klart, i hvert fall. Mange store spørsmål. Yes. Som man ikke bryr seg av en filan. And so many answers. Yes. Det er 40-årslaget, ja. Martin, han kjører, så han drikker ikke noe. De andre gutta koser seg med champis og andre kosaker. Vodka. Vodka. Altså, de klarte å legge frem vodka på en måte som gjorde at jeg hadde lyst til å drikke det. Og jeg hater vodka. Han ble tørst av den filmen, altså. Til en viss grad. Ja, til en viss grad. Til en viss grad, ja. Og så rundt bordet her så er det snakk om han Martin da, om at
andre vet jo, andre lærerne vet jo at han har hatt et møte med foreldre, og at han slitt litt på jobben. Så da legger han filosofilæreren ut en vet du en faksøk Teori. teori, ja, en teori. Det er et annet ord jeg prøvde å komme på her, men det er jo en teori, ja, en teori. Hypotese. Hypotese, det er bedre, ja. Fra en norsk filosof, Finn... Ah, oh, fuck, det er jo den ordentlige personen her. Finn Skårderud. Han har en hypotese om at mennesker er født med 0,05 promille for lite. Så må man da drikke litt for å komme opp til det nivået man burde være på, eller for å sette pris på livet. Men altså, ja, for jeg var litt nysgjerrig på hvor mye vil de si det er, og de sa 2-3 vinglass. Altså, det er ganske mye. Det er vesentlig. Jeg tenkte kanskje ett glass. For jeg tror to glass hvitvin tror jeg også. Hva er forskjell på hvitvin og rødvin? Nei, jeg tror jeg begynte Det å er lese litt om han Finn alkoholprosenten. Skårderud. Så der leste jeg at det var to glass hvitvin som han nevnte. Alright. Ja. Så gikk det source. Men jeg husker ikke hva han snakket om her, men det var med litt vin eller et eller annet, ja. For det første jeg tenkte når altså jeg har jo hatt filmen på lista siden i fjor høst en eller annen gang. Ja. Så jeg var så nysgjerrig på altså det går jo ikke an å vedlikeholde fordi du er på det nivået så kort. Ja, du går opp og ned. Du Så kan enten så går ikke du for høyt over, eller så faller du for lavt, og så må du hele tida på en måte. Jeg var så nysgjerrig på hvordan de skulle gjøre det. For det er en kul teori, Ja. men jeg bare kan ikke se for meg at det, eller teorien min var at det går ikke an å bekrefte det. Så på den festen her så begynner jo Anne Morten her å drikke litt, bare for å At du smaker på drikke. vodkaen, var det ikke sånn? Ja, for den Du først kan så smake start... på den, og så kan du spise litt, og så kan du kjøre hjem etterpå. Ja, han starter vel kanskje å sippe litt på vodkaen, og så bare heller den i seg, og så kommer det mer vin, og han bare heller nedpå vin. Ja, det er etter han smaker på vodka. Ja. Yes. Og da skjønner jo egentlig alle gutta at han har det tungt. Og... Altså, å drikke vin i store slurker, det er tungt, Skjønka altså. stor glass vin. Puh. Og så er det vel neste skoledag her, så kommer han på jobb og går inn på en toalett og heller det på litt et eller annet han har med seg. Så går på jobb. Og gjennomfører leksjonen sin, og da har du mer confidence der med en gang. Og siden går han egentlig og sier ifra, eller da er det da han, jo, han står og ser på bilen sin når han skal dra hjem, og så bare, han kan ikke kjøre bil. Så kompisen må kjøre hjem, og da forteller han at han må drikke, ja. Han blir Og så gira, og det er han han, filosofikompisen som la fram hypotesen, teorien. så samler alle gutta og bare legger frem hele greien at det her er noe alle fire skal gjøre. Skal prøve å lage et eksperiment med å se hvordan det funker. Du skal ta notater underveis, du skal skaffe promilletester å blåse i og for å vite nøyaktig hvor man er, ligger hen og holde det like. Så Det skal er man, så kult konsept for en film. og så har du også noen regler at du skal starte eller du skal slutte klokka 8 på kvelden. Det skal være en arbeidsdag, det er det de skal prøve her da, så det er kun under arbeid. Så om kvelden så skal man ikke drikke, ikke i helgen heller, kun arbeidsdag. Og så er det Stikk motsatt av hva vi er kjent med. Og så, de er jeg legger meg at de er ikke alkoholikere, for de har, de vet, de kan fint starte å drikke og slutte å drikke når de Altså, begynner. det er de som styrer alkoholen, ikke Ja. alkoholen som styrer dem. Jepp. Så det var full kontroll. Ja. Ja. Og så begynner gutta å drikke hver dag. Og alle
gjør det jo bedre. Altså, det ser, altså... De koser seg både på jobben og hjemme og... I starten så, så funker jo teorien som faen, og det vil jeg tro at den gjør, gjør også. Ja, men det er den der at du... Over tid, det, ja. Ja, det er... Hva skjer over tid? Det er sånn at du bygger opp toleranse... Yes, for det er jo del 2. Ja. Kommer da Martin og bare... hva om vi... Han er så jævlig raskt ute. Ja, og så bare... Fordi det er så individuelle og... Finne hvilket nivå man bør ligge på. Ja. For skulle det gå opp til dobbelt så mye? Han dobla det. Han dobla det, ja. Ja, det første han gjør da er å doble det, så han går opp til 0,1. For i bilen så er det 0,02, er det ikke det? For å kjøre? Ja, i Norge. Hva er det i Norge? Er det egentlig? Er det 0, det er... Jeg tror det er 0,02. Altså 2 i promille, jeg tror det. Ja. Så de var allerede på en måte over dobbelt av det. Ja, dem kan ikke kjøre. Og da skal de doble det igjen. Ja. Og da er det jo skikkelig. Altså, nå er du, altså, du er ikke, jeg vil ikke si du er full, men du er godt berusa. Ja, nå er han nå har du det gøy. Koser seg. Ja. Og det gjør noe. Han noe. Og det er som alle elevene er jo så på hugget, og de lærer jo noe også. Han ja, det var det kulle. Ja. Men nå er det jo bare, jeg synes det er litt sånn corny skrevet med at han kun spør på at elevene om hva de drikker, hvor mye de drikker, og så ja, tar han opp verdensledere som drikker, og hvem som ikke drikker, og hvem de ville valgt på en måte. Det er liksom for velger med Hitler som ikke drikker. Ja. Det er liksom for å engasjere kidsa, for det er også en ting i filmen her, er jo ungdommen i Danmark og drikkekulturen der. Jeg vil ikke bare si Danmark, ass. Jo, men der har de lovlig å kjøpe fra de 16. Jeg tror det endret på nå. Jeg tror ikke det er så populært, men... Det. For det mener jeg fortsatt er 16. På, eller om det ble skrudd opp til 16 for noen år siden. Jeg bare mener det var noen nyheter rundt det. Ok. For det er også en litt sånn, det er jo tredje klasse videregående her, så det, men det er igjen, Torkel, så ja, vil jeg ikke bare si Danmark. Nei, men, jo, men Danmark, jeg vil si mye av over en viss lengdegrad. Mm. Altså mye Norden. Hvis vi beveger oss fra Norge og østover på denne lengdegrad, jeg tror det er relativt mer alkohol i ungdommen der enn... Men jeg tror at Danmark topper alkoholinntakslista. Og så tror jeg at Norge er ganske hakket her på... Men ja, det er på toppen. Så det er også en del her, det er jo den russefeiringen til Danmark også. Det var spesiell. Ja, du løper rundt med kassemøl og drikker og spy og får poeng og mye sånt, sånne ting. Men ja, han bruker mye interessant metoder å lære bort på. Da man leste her, fun fact er at recent efforts... To raise the minimum age for purchasing alcohol from 16 to 18 have met with resistance. Yes. In part because older adults recall their own youthful intoxications so fondly. Yes. Yes. Jeg leste litt om det, så. Oh my god. Sjukt, altså. Prøv å få igjennom å senke til 16 år i Norge. Så, ja, det går jo både bra på, ja, på lærebiten hans, og så hjemme også har han jo reconnectet litt med kona. Litt mer spontan og drar med persen. Den sparken er tilbake. Hun drar på kanotur. Banger i teltet. Banger i teltet. Og så er det... Da skjønte vi på at altså, så fort hun sa at det er for tullet. Eller du sier kanskje it's almost too late? Ja. Or just too late?
Ja, for du begynner å gråte, sånn, hva hender nå? Ja, Hva så skal tenkte jeg bare, jeg fuck. og så er det del 3 med at de har en ny ting de skal teste ut. Og så har han en hypotese fra han Finn om at etter er 7 eller 10 enheter, så er det på det punktet at enten så er du trøtt og vil gå hjem fra en fest. Det er meg 99% av gangen jeg har drukket. Yes, eller at du drikker litt til og bare continue on. Yes, go over the edge. You jump. Over the edge, yes. Og dem vil ta det så langt det er mulig for å dra det. Hvor langt går det? Altså, jeg kan... Altså, jeg vet de er edru når de spiller det inn. Ja. Men, altså... Det ga meg så slitsom sånn angst av å se på det greiene her. Jeg har full kule det. For det er også sånn, før det nivået, så går jeg. Because I don't like that. Det er jo null kontroll. Det ser så slitsomt ut, og så bruker du altså så mye penger. Ja, det er ja, de gutta her... Ja, faen, de punger ut. Begynner seg ikke om det. Det var... Men også når de starter med disse her, den syke, syke drinken med absint ja. Og alt mulig rart. Altså, sånn, for det første, den må vi lage en gang, bare for å smake teste. På hva faen det er for noe. Ja, vi må teste en sånn, men den bøtter ned så mye av den. For her hadde jo Martin bestemt seg for å gi seg. Ja, for han hadde fått tilbake både familien sin, og ja. Det var liksom, livet hans var good igjen. Han hadde tappet ut. Ja, så han tepper ut, han kler på seg og skal gå, og så de lager drinker, og de skåler og drikker, og så står han i døra, og så nøler han. Men spørsmålen. Ja, svar. Dette gjør de jo ikke på en arbeidsdag. Nei, men her virker det som at de skal bare teste den hypotesen, bare for å ta det. Ikke... Men da har det gått bort fra hele greia si. Og det er det som er litt av poenget, men ja da, i ja. Filmen og... Ja, men det har en annen hypotese igjen da. Ja. Første hypotesen var kun den 0,05% promille, mm-hmm. Men her var en annen ting. Så jeg tror at jeg tolket det som at det var en ny ting de bare, fordi de ville gå over mer ekstremt, mer ekstremt, mer ekstremt. Ja, men det er derfor jeg sier, jeg tror vi sier det samme, bortsett fra at ja. Jeg mener at fokus er på at de har mistet kontroll, ikke at de vil teste en ny teori. De har mistet kontroll. De har mistet kontrollen. Nå er det alkoholen som har tatt styringen. Yes. Den pusher grenser, så det synger. Så jævlig. Ja, så nå har Martin og nøller, men han snur i døra og blir med. Og så den drinken. En sip. Han tar en sip og bare, fy faen. Og så måten de la frem den drinken, mm. og hvordan den ble laget, at du så kulla fra isbiten. Mm. Altså, hvis du er recovering alcoholic, så tror jeg ikke du kan se på denne filmen. Nei. Selv om den er lagt opp sånn at... Du får se de lavpunktene, så handler den faktisk om at alkohol is the shit. Ja. På både, sånn som, det, altså for å hoppe helt fram til slutten, uten å si bare sånn hva som skjer da, så tolker jeg det som at Martin har, altså han er både glad og lei seg samtidig. Ja. Jupp. Så jeg tror at du ser på filmen der, jeg synes det er litt kult, at du ser på filmen sånn som nesten sånn som du ser på alkoholen selv. Mm. Det handler liksom om... Det er ikke noen fasit på en måte om alkohol er bra eller dårlig. For da, vi ser jo at det går veldig fælt med en her. Ja. Han, Tommy, han sliter jo. Fordi at den kvelden her, eller den dagen, og så kvelden, og så natta, mm-hmm. altså, de drar det så langt. Ja, alle er så totalt wasted. Og før det etter filmen nå, så er det mye sånne hyggelige greier med at gutta kommer og ser fotballkampen, hvor en av kompisene trener. Mm. Speks. Og, ja. Med brillene. Og så mye sånne fine historier overalt. Og så på slutten så bare detter alt fra hverandre. Med denne jævla turen, og ut på byen, og stjerne fra barn, og... Dansebord, og... Det var så slitsomt å se på. Altså, jeg følte meg full av å se på. Ja,
Og så var sånn embarrassed, bare sånn, oh my god, oh my god. Det var nesten sånn, når jeg gikk og reiste meg for å gå og pisse, så kjente jeg på en måte at jeg var full. Selv om jeg var Sjampis. 100% edru. Nice. Det var godt laget, så godt hekta. Ja, han Martin, han våkner opp hos naboen, eller på bakken utenfor naboen. Det er denne kvelden hvor altså, han, filosofkompisen, har fått beskjed om å kjøpe fersk torsk. Ja, det er jo fyllekvelden, ja. For da skal de kjøpe fersk torsk. Og de går i butikken fulle som... Ja, fulle. De har kun fryst torsk. Og de vender opp da, på en kaia og prøver å fiske etter torsk. Og det er bare sånn, oh my fucking god. Og så er de nesten bare ute i båten nå. Skal, fy faen, da kjente jeg, oh my god, det her går ikke bra. Og så Og tar han så... inn og svømmer etterpå. Han ser du aldri i noe annet enn bokser og en morgenkåpe eller et eller annet resten av kvelden. Ja, det er bare fuck it, det er forbudt. Oh my god. Men ja, Martin ligger jo utenfor naboen. Og blør fra panna. Ja. Henta sønnen kommer forbi og drar den med seg. Så er det samme brudd, ja. Litt brudd hjemme der. Kona legger frem at du må ja, hele familien har jo skjønt at den har blitt alkis, eller på vei til å bli alkoholiker. At den er full hele tida. Ja, det er sånn, han er konstant full. Så han, ja, han går jo i hvert fall, men vi ser jo han, de drar jo fra han. Og så har kona også vært utro, da. Ja, det også skjedde. De snakker jo ikke med hverandre. Altså mye sånn på skolen med at de vet at det er noen som drikker på jobb, og de har funnet alkohol her og der og Ja, for det er nå han både bestemmer seg for å slutte, og så kommer han, ser vi neste gang, ser vi, det er noen sånn lærermøte på morgenen, og de legger frem at det er noen som drikker på skolen, og det er kanskje noen lærere, og så kommer han Tommy, altså, han alle har gitt seg bortsett fra Tommy. ja, han kommer da stupings og bare elver om og er skitings, alle ser det og alle skjønner at det er han som drikker. Så Martin tar med seg hjem og får lagt den i senga. Da ser jo hva han lever i, og det er bare ølbokser overalt. Det var åpenbart hva som skulle skje med han. Og det er sånn, var det tilstanden hans før de starta med det her også? Eller var det her tippepunktet at Hvis du tenker litt tilbake på filmen, så var det alltid han som var mest gira på å drikke. Yes, og han var Alltid, hver aleine. gang, hele tida. Og aleine så hadde ingen ut seg. Han hadde en hund, men that's it. En hund som han måtte bære ut og Ja. hjelpe å tisse. Så han hadde ingen rundt seg. Han var jo en gymlærer, liksom. En skrøpelig gammel gubbe som gymlærer. Hva er det du gjør når du ikke kan jobbe? Da Det er riktig. lærer du andre. Og hva gjør du når du ikke kan lære andre? Da lærer du andre gym. Så Martin prøver å hjelpe henne å få henne på beina igjen. Men Tommy, han er liksom, han takker for hjelpa, men trenger ikke noe mer hjelp enn det. Og så hopper Så han vel sto en stund ved døra der. Jeg tror han Ja. skjønte hvordan dette ville gå. Ja. Altså bare sånn Han var jo litt sånn Skjønte at han hadde problemer, men han ville takle det alene. Eller noe. Fy da, sitter jeg og raper, jeg har masse øl. Hørt å rafa flere ganger. I kullserien? Ja, det var en del. Men det var ikke noe midt i fleisen her. Det var Nei. ikke.
Da vet vel. Waste håndbryggeriet. Oh my god. Altså, det er noe du sparer til en chili explosion eller citrus som puncher deg i kjeften, et eller Ja, annet. nå du får sånn. Wow, det her var Ja. noe ekstra i. Men nei da. I sted. Så hopper vi litt frem i tid, for vi har sett at kona og barna forlater den vel sånn på vinterstid, og så får vi hoppa frem til våren, sommerstid, da da kids er oppe til eksamen. Og han er filosofi der, han tipser den ene kiden her om å drikke litt før eksamen hans. For roen der under. Det var ikke filosofidunnen. Nei, det var musikklæreren her, kanskje. Det var det veldig, ja. Ja, det var det. Men hva faen var det han var oppe, ja? Var det musikk? Ja, men det var det jeg stusset over, skjønner du? Ja, for det var jo ikke... Hæ. Det var jo noe... Han skulle jo tolke en forfatter. Ja, det var det. Ja, kanskje, men det, herregud, lærere er jo forskjellige fag, dem. Ja, det var, men det var så rart lagt frem. Ja, siden jeg følte han som en musikklærer, og så er han plutselig noe annet også. Ja. Nei, jeg stusset over det, ass. Men det var... Altså, det han gjorde der... For det er en kid som har... Helt angst når det kommer til spesielt muntlige eksamener, sånn som jeg tolka det. Og så hadde den gått tredje året en gang før, og var på vei til kanskje å gjøre det igjen. Og så hadde han hadde lyst til å bli lege. Ja, medisinstudiet var det han ville komme inn på, og da måtte han ha en bra karakter i den muntlige han skulle komme til. Det var det han manglet. Ja. Så han hadde nervous breakdowns, og gråt, og sleit veldig. Så han, læreren bare tipset om å ta deg noen slurkegrader her. Altså, tenk å gi det som en krykke til en 17-18-åring. Altså, det blir så bad. Altså, det blir med noen vass, bare de to trykkene her. Altså, det er ikke 50-50. Det vil jeg si er en 80-20 på at da kommer du til å gjøre det igjen. Da blir det krykka di, altså, helt til det ikke går med. Ja, det er sånn hver gang man kommer til å få angst i livet sitt nå, fremover, i hvert fall blir noen år, ja. Så kommer man til å drikke. Se for den første jobbintervjuet. Ja, ja, da... Uff, faen meg. Ja, ja. Men, ja. Men det funket jo da, har da. Ja, det, ikke sant? Men det er jo det. Han hadde kanskje 0,05% i promille da. Ja, han satt til og med underveis i ja, eksamen. Ja, ta den slurken med vann. Åh, det var... Det var altså så gøy den der, altså, gi meg en slurk. Fanns gud, ass. Gutta. Så eksamen over. Og full jubel og kidsa. Og så kommer musikklæreren bort til han Martin. Og forteller om at han, gymlæreren, har... han er død. Han har... Og så det er midt i feiring. Midt i feiring. Beste, liksom... Alle har tatt eksamene siden, og virker som alle har bestått, og... Ja. Masse feiring og... ja, det var ganske fine scener Og så kom den samtalen her som også var en veldig god scene ass. Altså vi får ikke høre noe. Vi skjønner jo hva som skjer. Nei, vi ser jo at feels good shit ass. Så begravelsen til han med. Det gikk litt fort. Ja. Jeg skjønte ikke tiden på slutten der. I begravelsen, eller hele settingen på slutten der? For det er jo samme... Hvor mange, altså... Dager? Det har gått noen dager da, mellom eksamen og når de feirer da. Ja... For det var altså sikkert eksamen... Eleven eller sånn? Ja, det er sånn, det er dødsfallet og eksamen-greiene og feiring, og så er det begravelsen, og så har de... Kanskje de har en uke da. Ja, kanskje han feirer en uke, ja. Ja, russefest en uke. Alright. Vet ikke hvordan det fungerer der, da. Makes sense, hele... etter du er ferdig med eksamen. Ja, de gjør det litt på den måten, ikke før eksamen, som i Norge. Det tar det, altså. 1. mai til 17. mai, da er det full fest, og så er det eksamen 18. mai. Nei, russetiden begynner sommeren før. Ja, ja, men sånn feir, sånn, ja. Altså, jeg husker når Sigurd og kusina mi var russ,
Så spurte kusina meg, altså, hvor var du sommeren før du var russ? Og jeg bare, hva var det du snakker om? Ja, men det var kick-off sånt, ja. Nei, nei, ja, men altså, bussen din ja. Dro på tur. RT. Ja, sommeren før du ble russ. Ja. Ja, det that's insane. Stupid. Altså, gi det, altså det holder med en uke. Men jeg da, gi det ja. To siden jeg er i Norge. Altså etter eksamen. Altså ta det etter. Når du er ferdig, og du, altså, who cares om du bestod eller ikke. Du feirer med folka du har gått med, I don't give a shit. Men gjør det etterpå. Og så gå all out, for det er ikke noen andre konsekvenser. Det er ingenting å tenke på. Å bruke siste året med nei, skal vi begynne med jeg skal begynne å kritisere det norske samfunnet. Faen, norske utdanningsvesen og norsk ungdom. La oss fokusere på det danske. Ja, danske. De har i hvert fall skjønt det. De feirer kidsa, ja, og de men er det kanskje samme dagen den begravelsen, og så går de ut og tar seg en ja, det var det jeg ikke skjønte, skjønner du? Jo, det det kanskje. At det begravelsen hans, og så det det. Samme dag som han dør? Ja, og så drar de og spiser. That makes no sense. For de jo i suits, da. Det, han jo that makes... Ja, men snakker du om samme dag? Nei, ikke samme dag som de... Nei, samme dag eksamen. Begravelse og middag, ja. Ja, ja, ja. Det samme dagen. Ja. Men at det forskjellige dager mellom eksamen, da han dør, ja. Og begravelsen, det forskjellige dager, ja. Ja. Ja, da er vi enig. Ja. Men begravelsen og siste scene, den feiringen, det samme dagen. Yes, da, takk, yes, yes. Siste middagen så drikker du med da alkohol igjen. Ja, jeg har litt sånn toast, så bare... Også, jeg synes noe. Dette var så interessant, det så mange måter å se det på. Og så kom jo ungdommene i en gårdslastebil, som jeg kaller det. Ja, ja, ja. Og så... Altså, det vanskelig å sette ord på hvor kult jeg synes det var å se Mats Mikkelsen danse. Altså, jeg hadde sett en liten gif på Reddit av introen, altså de første movesa i den dansen. Mm. Altså, de første 5 sekundene. Ja. Men at vi skulle få en fucking montage. Det er ikke montage, det er en move på en måte. Selv om ja, ja, jeg leste i Funfacts at det var filmet over sånn 2-3 dager. Ja, ja, 5-6 timer hver dag, det er sjukt. Men, altså... That guy can fucking move. Ja, og det var noe fun fact at han er jo danser. Ja. Han danset for 30 år siden. Og ja. Han mener at han mente at han, Tobias har kun skrevet den scenen på slutten der kun for å få Mats til å danse igjen. Ja, det hadde jeg hørt da. Yes. For at det var så bra. Ja, det var også... ikke noe double, altså det var Mats Mikkelsen ja. Som gjorde helt insane moves. Altså inn og ut da, mellom gelenderne på den lastebilen. Ja, sånn smule. Mad impressive, altså. Ja. Altså den der å hoppe, altså på en måte ta sånn sidelengs 360, mm. For å sånn ned på bakken 360, det er så fet move! 180, bruker på en måte da. Var det ikke 360 i lufta nærmest? Og så 360 igjen når du lander? Ja, men hvis du bare er... Og sånn en tolka, eller sånn jeg har det i huet. Nå husker jeg ikke den moveen, men det var... Han landet jo ikke på ryggen. Ikke på... Nei. Sånn jeg tolker det, sånn moveen der, oppe i huet mitt. Hva gjorde du? Så er du på en måte sånn bøyd over, og så knær og armer på en måte nesten mot bakken, og så tar du en 360 sidelengs. Og så lander du på bakken i den rullen på en måte, på beina igjen, og så ruller du 360 grader igjen på ja, bakken. Ja, jeg har ikke tenkt på den moveen, men ja. Det var den munnen jeg tenkte på. Den er så smooth, ass! Smooth. Og så avslutter han med å hoppe ut i vannet. Ja. For han har jo også fått en tekst... Før her da, så har han fått en viktig tekstfelling fra yes. Kona om at hun vil prøve igjen. Altså, for en film. Ja. Altså, jeg tror ikke jeg kommer til å parkere den på noen måte, annet enn i mitt eget hode. Men jeg satte veldig pris på den. Ja, du gjorde det jo. Den var interessant på mange måter. Veldig bra. Og så bytte jeg litt fun facts, eller som ble egentlig bare facts, for det var litt sånn trist facts. Fy da. For
Når creditsa starta, så var det jo sto det til Ida. Ja, det leser jeg. Faen, stemmer Ja. det? For det var egentlig skrevet at Martin skulle ha en datter og en sønn som barn, men så i filmen så ser vi at det er to sønner. Så Ida skulle spille datteren hans, som er da datteren til Writer regissør director. Thomas Vinterberg, som døde noen 4 dager inn i filminga av filmen, I en i bilulykke. bilulykke i Belgia. Og hun var så en del, altså hun var med liksom å komme på ideen og inspirasjonen til å få med liksom ungdomskulturen med drikkinga i Danmark også. Jeg hadde fortrengt det. Og de har også filmet noen scener på hennes klasserom, og da noen av hennes klassekamerater som vi ser i som er i filmen, av de elevene der. Så det var litt sånn on the sad part. Goddammit, jeg hadde fortrengt det. Jeg leste det. Fuck. Så det var That's so dark. Yep. That's so sad. For jeg leste litt sånn om filmen, og de hadde ikke de hadde først skrevet at han skulle være noen sånn fly han skulle jobbe på noen sånn flyplass eller noe. Så hele Uff. Ja, det var, startet som en ganske annerledes film, og så kom det der han norske filosofen med det greiene der, de fant det, og så gjorde de om til å være lærere, og så Ida da, som tenåringsjente, kom med liksom den ungdomskulturbiten, så de skrev om til å være om det da. That's so much better. Ja. Vet du hva som skrev... Det tok meg helt ut. Vet du hva som skrev om etter at hun døde også, og få med mer også av den ungdomskulturen også? For det er jo både en kritikk og en hyllest. Ja. Og det er veldig trist og veldig hyggelig. Og du har et dårlig forhold til alkohol, samtidig som du har et veldig godt forhold til alkohol. Både for ungdom og voksne i arbeidslivet, utenfor arbeidslivet. Altså, den filmen gir deg bare, han viser deg alle de forskjellige sidene. Hva alkohol kan gjøre med deg. Og så er det egentlig opp til deg selv hvordan du ser på filmen. Ja, ja. Jeg liker det, altså. Det er godt laget. Nei, jeg likte den veldig godt. Altså, jeg trodde ikke den skulle være så dyp som han var. Jeg trodde han bare skulle være veldig underholdende. Ja. Og så vil jeg se Mats Mikkelsen spille full. Ja, men siden det, ok, men siden det er en søndagsfilm, så er det dypt nivå her, selv om... Ja, men det visste jeg ikke. Altså, ja. Jeg hørte om filmen, I don't know, sikkert Reddit. Nei, og så jeg leste bare pitchen på hva det var for noe, og så bare, ja takk. Ja. Jeg visste nada. Jeg så den var på Sundance, og det er vel i... Sundance er på våren, egentlig. Da så jeg den filmen var der, så jeg ventet, eller... Visste ikke noe om den, bare så at det var en film med Mads Mikkelsen jeg hadde lyst til å se. Ja. Heftig, altså. Selv om den filmen vi skal se, den tip 2, så er det sånn Sundance film, altså. Han kan jo ikke sagt det, da. Ja. Han er ikke så lang, heldigvis. Oh, god. Halvannen time. Nei, vi likte den godt, begge to. Yes, altså den har vært å se. Spesielt om du bor i Norden, altså, se den. Yes da. Noe annet? Ja, jeg har sett to filmer til. Chocolat. Chocolat? Chocolat. Ho-ho-ho-ho, fra 2000. Det er en film som har ligget i min Netflix-liste. Altså, det er ikke sikkert den er på Netflix lenger, men det var en av de filmene som lå på Netflix når jeg fikk Netflix, og som da jeg la til i lista. Ja. Og har da sett det coveret så mange ganger at du da glemmer den. Nei, jeg har også sett coveret 1 milliard ganger. Hvor er det satt den? Den skal vi se nå. Altså, jeg kan fortsatt huske hvordan det ikke ser ut som Johnny Depp før du ser litt nøyere. Det ser ut som en fransk fyr.
Ja, en fransk glatt En fyr. sånn lang hestehale, på en måte. Ja, sånn tynn bart og litt Æsj. sånn stubbete skjegg på haka. Nå er jeg spent på filmen, ja. Regissert av Lasse Hellström. Nei! Gi meg noe fransk! Nettopp. Men han har jo regissert hos Eating Gilbert Grape og Fy pute søren, da, faktisk. Abba the Movie fra 1977. Wow. Holy shit. 77? Holy shit. Abba the Movie Fra 1977. 1977? Yes. Hva er det for noe? Hei, da vel en Do I dokumentar. not know about this? Oh my god. Andre filmen hans. Dro inn 5,3 millioner svenske kroner på kino. Hvordan er det Casanova? Jeg har ikke sett den. Filmen handler om Så an lønner hardt, ja. Jesus incompetent Christ. radio DJ tries to get an interview with the Swedish pop group during their famous week-long 1977 tour of Australia. Weird. Altså, det starter folka sjøl. Og er skrevet av Lasse Hellström. Sorry, jeg bare ble litt nysgjerrig. Ja, Sjokolade er skrevet av Joanne Harris og Robert Nelson Jacobs. Og Starer Juliette Binoche. Her nå. Ja. Judi Dench. Binoche. Jeg bare gjetter. Alfred Molina. Carrie-Anne Moss. Og Johnny Depp. To spørsmål. Ja. Hva skjedde med karrieren til Carrie-Anne Moss? Ja, for det jeg også titta på etter filmen var slutt, var sånn, hun gjorde ikke noe annet enn etter Matrix, men hun gjorde Hun faktisk var i det. Memento før Matrix? Ja, samme året. Samme Eller, året? nei, nei, nei. Nei. Sjokolade og Memento i 2000, samme året, og så Matrix året før, 1999. Alright. Så Matrix Matrix først. først av de Og så der. filma de vel. Altså Matrix kom jo ut av 2003. Og så var hun med i flere av MCU Netflix-seriene. Eller Marvel Netflix-seriene. Jessica Jones, Og Daredevil var hun Defenders, innom, vet Iron jeg. Fist, Jeg vet ikke om hun Daredevil, var innom The Punisher. Hun var i hvert fall med i The Defenders litt. Men ikke Daredevil. hva skjedde med Altså, jeg ser hun har spilt i ting, da, Ja, men men ikke noe bra. Jeg titta på filmer jeg hadde sett før, men ingen kjente jeg igjen. Kanskje hun er grusom å jobbe med? Eller så er jeg bare elendig skuespiller, da. Men hun gjorde ikke noe dårlig jobb i de filmene jeg så på Nei. 2000-tallet. Ikke denne her heller. Hun gjorde sånn ålreit rolle. Så jeg vet ikke hva dårlig agent er nå. Hun får jo jobber, så det er bare elendige filmer. Altså, spørsmål nummer to. Ja, nummer to. Alfred Molina. Ja. Altså, hvor kobler du han? Hvor er han for deg? Ja, jeg titta altså på han. Det er For jo meg er det han bare én rolle. Det er doktor Octopus. Harald Octavius. Hva heter han da? Ja, Octopus, ja. Octavius. Octavius, oh my god. Ja, Som Spiderman. skal reprise rollen Som sin. skal spille rollen. Ja, for meg så det er alt han er. Ja. Han er så heftig, altså. Altså, jeg husker det er kanskje noe av det kuleste CGI-en jeg hadde sett på det tidspunktet i mitt liv. Ja. De der tentaklene hans. Jeg lurer på hvordan de filmene der holder opp, altså. Må kanskje se den på nytt før neste Spiderman-film. De originale, altså. Ja, for da er det mye En av den mer toeren og treen. yes, og egentlig også med han Ja, folk spiller ut av dem, altså. Men ja, burde Jo, egentlig det. men du har Jo, men er det ikke han Det er jo en bad guy med og Jimmy ja. Fox. Ja, han skal tilbake og Nei, men det jeg syns jeg likte dem òg, jeg. Ja. Altså, når du ser den på nytt, så kan jeg love deg at altså, bortsett fra det som skjer i slutten av toeren, som for meg var altså mind-blowing. Jeg trodde ikke på det. Altså, til den dag i dag sliter jeg med å tro på det, selv om jeg har lest at det skjedde i comic books og alt mulig rart. Så tror jeg fortsatt ikke på det. Men Men det altså, bortsett fra det, så var det en
pissdårlig film. Men det jeg ikke likte med den toeren av Garfield-filmen var med, hva heter han? Electro, er det bad guy han heter? Ja, det er Jamie Foxx. Ja, Jamie Foxx, ja, ja, ja. Det, han bad guyen der likte jeg ikke. Han sugde Jamie Foxx. Pikk! Ja, og han skal være med videre. Det sånn, åh. Ja. Yes, det var ikke det, sjokolade. Jeg ser også at Peter stormer altså med stemmerne. Ej! Filmen handler om, skal vi se, det satt til vilket år vi tilbake på nå. Det en år 1959 i en liten What? Fransk by. Liten town, egentlig, village. Det hadde jeg aldri gjetta. Nei. Den lille villagen her, veldig sånn, veldig kristne, går i kirka nesten daglig. Og det nesten, byen Da kan jeg se for meg hva slags rolle Judi Dench spiller. Ok, kult, så bra. Crazy old lady som religious as fuck. Ja, crazy old lady delvis riktig. Ikke religious i det hele tatt. Hun den som ikke det, faktisk. Den styrt, nesten hele byen her, av Comte de Renaud, som som Count de... Ja, Counten, som Bilmarker. Spilt han. Hæ? Renaud? Ja, ja. Counten, som det en type borgermester da, spilte han Count, han ikke det greve? Jo, men ja, han greve og borgermester. Yes. Spilte Alfred Molina. Han også veldig, veldig kristen, så han ville få alle inn i kirka hele tiden. Og sekretæren hans da spilte Carrie-Anne Moss. Og så kommer Juliette Binoche og datteren hennes kommer da til denne lille landsbyen og får leid seg et hus med og setter da opp en butikk. Det sånn et hus med sånn, det var vel et bakeri der før, men da gjør om det bakeri til å være et sjokolateri. Sjokolade. Sjokolade. Hun er da ikke noe religiøs i det hele tatt. Så filmen handler da egentlig om hun som ikke er religiøs setter opp denne sjokolaterien i den byen her og får egentlig hele byen mot seg på grunn av han greven som vil egentlig bare ha henne vekk fordi hun jo filthy atheist scum. Men hun klarer å bli venn med en del av innbyggerne gjennom sjokoladen hennes. Jeg klarer ikke plassere Johnny Depp inni den filmen her i det Nei, hele tatt. For jeg, okay, for det, jeg har sett den på coveret, og den jo stort navn her, og noen av de krediteringene er jo han står øverst på noen ting også, har jeg sett. John Depp og Judi Dench og hun der, men han dukker kanskje opp. Finner jeg en statistikk på det. Det skal sjekke på forhånd til trivia hvor mye minutter han egentlig har på skjermen, for det ikke så mye. What? Ja, for da dukker kanskje halvveis inn i filmen. Det er noen fucking devil all the time, jo. Eller hva den filmen er. Men er jo viktig, han er en viktig del av filmen, det er han. Men han en liten del av han sånn på skjermen. For han da en hva kaller man det? Han og hans folk kjører ut på husbåter langs elva. Så det er water gypsies? Ja, det er water, det er basically water gypsies. Pirate gypsies? Ja, det er pirates basically. Navy gypsies? Han selvfølgelig captain of the boat, så han da Captain Jack Sparrow her også. Yeah! Så dem bare... Parley. De legger land. Og hele byen er jo pist. Fordi han greven er pist, for det kommer sånne skittne folk i byen deres. Ok, nå kan jeg mer plassere rollen hans. Ja, så... Men hun som driver sjokolateriet av han, hun liker jo han og hans stil og hans gjeng, og gir jo han masse sjokolade. Ja, men hun er så greit, hun kan jeg på en måte...
se på en person og kjenne personligheten deres, og så kan hun plukke ut hvilken type sjokolade som favoritten deres. Det fått hennes ting. Men han klarer jo liksom ikke å finne riktig sjokolade til, da. Det altså en del filmen. Og gir liksom helt en ny sjokolade, så nei, det er ikke favoritten, det er god, men det er ikke favoritten, det er så en ting som skjer. Yes, da. All right. Yes, da. Så det er en liten romance part her også, ja. Så du har ikke swaya meg en eneste vei, merker jeg. Hæ? Du har ikke swaya meg den ene veien eller den andre veien. Nei, altså det er en veldig koselig og hyggelig romantisk film. Det er det. Men altså det er ikke nærheten av hva jeg hadde i huet om hva filmen var i alle Nei, de svar. Ikke, jeg visste, for det er veldig sånn, det er mest om er jo den, ikke mest om da, men subplottet her er jo kristendom versus ikke religiøs da, som er altså tidenes eldste historie. Ja, så hun som på et outsideren kjemper da mot den byen her. Men også en annen backstory, hvem hun er da, hvem hun som setter opp den sjokolateriet, hvorfor hun kommer dit til byen, for dem, hun og datteren er liksom på vandring innimellom, de flytter seg fra by til by til by innimellom, og setter opp en ny sjokolateriet innimellom. Og hennes backstory da er at hun er... Hun er også Navy Gypsy? Nei. She's the Gypsy Gypsy? Hun er datteren til ei... hva var det? Var det noen Native American et eller annet sånt? For det var en fransk mann som hadde vært ut på tur, finne seg i skreppet ut på... Nei, Torkel! Ja, men hun der, mora hennes da, hun var liksom... Tøsa! Hun tøsa, og hun hadde sånn grav at hun follow the north wind, så bare sånn, når det blåste fælt, så bare måtte hun flytte på oss. Så hun bare baila da, fra gubben sin, med datteren, som er da hun dame her. Alright. Så hun var liksom også, hele livet hennes har hun levd fra by til by gjennom hele Europa. Og fortsetter å gjøre det sammen med sin datter, bare flytter fra by til by. She's crazy then. Ja, på en måte. Så det er hennes liv, at hun bare flytter på seg. She's a mystery chocolate expert. Ja, så er det jo noen artige karakterer. Chocolate psychologist. Ja, så ja, Carrie Ann Moss, hun spiller sekretæren til greven. Morra til Carrie Ann Moss er da Judi Dench, som er da ikke religiøs og litt sånn crazy old lady. Carrie Ann Moss har en sønn som hun ikke tvilholder på, som ikke vil nesten gå til døra for å være så redd for den. For hun er en død ekte mann som derfor er overprotective av sønnen sin. Så bestemora får ikke sett han. Så hun sjokolateria-lady, hun prøver å få en sånn connection med at hun får han kidden inn i butikken hennes. Når bestemora er der, så hun liksom prøver liksom å få byen til å bli litt sånn bedre da, med hun. Ja, så er det han Peter Stormare, og kona hans har dårlig, han er abusive mot kona si, så sjokoladedama får liksom hjelp av henne. Så det er mye sånn, hun hjelper folk i byen. Hun prøver liksom å vinne, ja, ikke vinne med folk, men hun hjelper folk. Det er hennes greie da. Yes, mens han greven vil bare kaste vekk og prøver alt mulig rart. Det er filmen. Altså, den bevegde seg ikke på lista mi i det hele tatt. Hæ? Altså, den ligger der fortsatt et eller annet sted. Ja. Var det... Nei, det er en overrett film. Ja, det er sånn, den er overrett, helt greit, ja. Altså, five Academy Award nominations, including Best Picture. Ja, men det er hyggelig, koselig, trivelig. Altså, du vet jo at det er en sucker for romance. Ja, men da burde du se den. Ja, ok. Ja, men da... Alright.
Yes. Kommer den litt høyere, merker jeg. Ja, men det er det. Hvis du har lyst til å se på en romantisk, hyggelig film, så Ja, er I'm a det her sucker en... for it. Ja, det er gud. Kjør på. Alright. Det kan ikke gå gærent. Sjokolade. Sjokolade. Ko-ko-ko-ko-ko-ko. Så hvis du skal se filmen her, så bør du også ha en bolle med sjokolade i nærheten. Alright. Det er sånn en pro-tip. Will do, will do. Og ikke noe sånn Berit Nordstrand. Ordentlig sjokolade. Ok, alright. Freia! Freia, Freia. Altså, jeg bor jo rett ved Ja, Freia-fabrikken. skal vi åpne vinduet ditt, og så bare... Altså, nå er det jo så kaldt ute at jeg ikke sier det til Lars. Men jeg har faktisk skrudd opp varmen litt i leiligheten. For altså, det ble kaldt her for noen uker siden. Ja, det Men det er skjønte jeg fortsatt også. sånn, altså, jeg lukker døra i soverommet, og så tar jeg vinduet når jeg legger meg. Og det første som treffer meg, altså når jeg legger meg og når jeg våkner, er sjokoladelukt. Altså, jeg er bare glad at jeg ikke er så... Altså, jeg har aldri et sug på sjokolade. Sug, Men jeg sug, kan sug. fortsatt sette pris på den lukta. Jeg synes det er så deilig å våkne til sånn... Både mest sånn sjokolade og litt sånn smørbakst, på en måte. So delicious. Og spesielt når det er sånn ordentlig kaldt, så ligger den lukta så lavt, ass. Altså, det lukter så mye sterkere enn det gjør om sommeren. So good. Alright, sjokolade. Har du andre filmer å sette deg? Det er en litt gammel en. Det er Vertigo. Vertigo. Another place called Vertigo. Ah, shit, nå hadde jeg gått på den fuckings. Vent da, jeg åpnet opp linken i You make me IMDb. something I Hva er can det for sånn fra? feel. Feel. Hva er det fra? You too. Vertigo. Ja, YouTube, ja. Altså, det er en av to konserter jeg har vært på, Torgen. Det er YouTube. Det er den største konserten jeg har vært på. Ja, men det er ja. Det var sånn Sander. 60.000 mennesker, Andre 70.000 mennesker. Ghost fra, på Spektrum. Ja. Nice. Det har vært på en bra og en dårlig en, da. Altså, U2-konserten på det tidspunktet når den konserten var, Ja. så var det den turneen med flest lastebiler, altså mest utstyr som ble frakta. Det var sånn over 150 lastebiler eller noe. Ja. Og det var også mest antall amps og høyttalere ever. Og så hadde de en sånn 360 scene. Det var derfor det var så mye utstyr. Ja, hele studien din, altså. Jeg synes det var så fint. Og så digga jeg Nice. YouTube. Ja. Nice, men ja, Vertigo. 1958 av Alfred Da må det være Hitchcock. Hitchcock. Ja, var det. Yes, da, Alfred Hitchcock. Yes. Med kjente skuespillere som James Stewart, som spilte den Rear Window, nei, hva heter den? Den Window, ja. Ja. Ja, det var det. Ja, Rear Window, ja. Det er han samme fyren der, ja. Og så er det andre folk som sikkert er døde nå. Kim Novak. Nei, jeg vet ikke hvem det er. Kjente ikke noen andre tryner som de andre filmene så her. Det her er en mystery crime type film. James Stewart spiller en politidetektivmann som velger å slutte som politimann før han er redd for han har fått høydeskrekk. Der i starten av filmen så er det sånn at han jakter en kriminell fyr oppå taket i San Francisco. Og så klarer han å dette og holder liksom fast i taket da, for ikke dette ned. Så en annen politimann som prøver å redde den, og så detter han politimannen ned og dør. Og derfor da, så har han høydeskrekk og klarer ikke å takle det lenger, og velger å slutte. Og så er det en kompis da, som har en sak til den. Så han måtte på nødt til å
dragged back into it. Så han tar på seg en sak for kompisen, og kompisen, han vil at den skal etterforske kona hans. Ikke for at han mistenker at hun er utrolig eller noe sånt, men at han har en teori om at hun har blitt en annen person. Eller til tider en annen person. Type flere personalities? Ja, på en måte det, for han Callens har liksom følt etter litt igjen for å undersøke litt. Og når han spør henne hvor hadde vært den, så sier hun liksom... Men Callen, mener du? Ja, gubben til han, ja. Kona, for først, han vil undersøke litt først da, for å se hva, for ikke at den skal virke helt gæren da. Så prøver han å undersøke litt hvor hun hen om dagen. Mm-hmm. Og så når han spør henne etterpå, så husker hun bare sånn halvparten av det han har sett to være da. Og klarer som ikke å vite mer enn det. Hun sier ikke mer enn det selv. Så han får da John heter han en detektiv da. Så han begynner å følge etter da. Så det da at han har også en teori at han vet også hvem hun er possessed av da. Og det hennes bestemor. For, okay. Ja, for han følger hun dama etter henne, og hun går innom en gravplass, og hun står og ser på en gravstøtte. Hun går og ser på et maleri som henger i et sånt stigegalleri, og besøker et hotell. Og når han på en måte får satt sammen de bitene, så er det bestemoren hennes. Sånn, det er bildet av på maleriet som har eid det hotellet før, og som er gravlagt der. Men hun husker ingenting av det der, da. Mm-hmm. Så det på en måte starten av filmen her, at han investigerer hva som skjer. Og, mm-hmm. og så vet ikke om han vil si mer. Alright. Ja, for hvis du vil se en del Hitchcock-filmer, så... Jeg må legge til min liste, merker jeg. Ja, for hvis du vil se flere Hitchcock-filmer, så vet ikke om han vil si mer. Altså, jeg digger Rear Window. Den synes jeg var så heftig. For da er det samme fyr. Han, Kjærlen. Ja, Dahlien for Murder var litt sånn, altså... Jeg synes fortsatt den er det beste. Nå har jeg sett de tre her, da. Jeg synes fortsatt Dahlien for Murder er det beste av de tre jeg har sett. Ja, jeg lov å ta feil. Herregud. Det er jo du som tar feil, åpenbart. Nei, jeg synes den, fordi jeg ikke klarte å henge med på slutten. Altså, det klarte ikke du heller. Ja, men... Jeg gjør det at det blir dårligere for meg. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Det make no sense. Pluss at det var, altså selv om Rear Window er, du er i ett rom hele tiden, så var det, det sugte meg mer inn enn Dahlien for Murder. Altså den er ikke så, på så mange flere steder den akkurat. Nei, det er jo fortsatt ett rom der også. Basically. Ja, men det er også litt på utsida da. Ja, det var vel kanskje det restaurantet da. Men her I Vertigo så er de i rundt hele San Francisco, som er jævlig kult. Det er gøy å se. Nei, nå har jeg kjøpt den. Ja, nice. Cool. Da må du følge med på det her også, for det er Hitchcock. Når jeg søker opp Vertigo på iTunes, så får jeg opp Vertigo 1958, og så får jeg opp Vertigo 2005, U2 Live from Chicago. The DVD features 23 electric performances. Kanskje du ser selv? Jeg har konsert-DVD-en, by the way. Du var der jo. Ja, men konsert-DVD-en er fra, jeg tror det er Rose Bowl. Ok. Som jeg tror det er, eller? Ja, men samme låtene, som har sett det. Ja, samme konserten. Ja. Men det var interessant med den der 360-graders, som snurrer, altså. Ah. Ja. Cool. Og setting, ass. Og setting, ja, ass. Men cool, da har jeg kjøpt meg en ny gammel film. Ja. Jeg har mange av de line-up da. Gamle... Ja, det, jeg husker det fra... Ja, altså, når du tar vel gamleks, så sa du det at nå har jeg kjøpt så mye gammelt at det er bare å begynne. Men det er litt problemet mitt nå, er at enten så er det 2020 eller 2021 filmer nå, som jeg har lyst til å se, eller så må jeg tilbake 10-20 år, eller nå 50 år. Kanskje vi burde gå over listene våre litt, begge to.
sånn med hverandre. Ja. For jeg har mye som på en måte ligger, som er fra 90-tallet og frem til nå, som jeg ikke har sett. Ja. Jeg har jo noen sånne filmer også, ja, jeg har jo det. Det er ganske mange, altså. Ja. For jeg har faktisk ikke... Ja, ok, ja. Ja, det har jeg sett. Jeg bare glemmer meg til å se James Bond-filmen... I 2023? Ja, good night. Fuck. Når korona er ferdig? Ja. Tror du det kommer ut til vårt? Hvem er det som har... Er det Sony, eller hvem er det som har... Ja, det er kanskje Sony, ja. Eller nei. James Bond... Eller er det A23, eller hva det heter for noe? Oi. Nei, det er ikke A23. Det er ikke indigrer, da. Bare shot in the dark her, ass. James Bond Movies Studio. Jeg vet hva faen jeg skal google. Eon Productions. Eon? Det er britisk. British. Selvfølgelig, altså. Men... Ja, men... Ja, men... Ja, det har vært dem hele veien. Ja, nice. Altså, det er et studio for Bond-filmer. Ja. Men er det de som har det internasjonalt, da? Ja, for det står literally Products James Bond Film Series. Mm. That's it. That's it. Blir på det, ja. Blodhardt. Nice. Men ja, jeg har sett en film jeg også. Mm-hmm. Som er en film som jeg har hatt kjøpt siden den kom, og vært ganske gira på å se. Det er... Som er ratet under 6 på IMDb. Fordi I don't care about ratings. Fiden. The man who killed Hitler and then the Bigfoot. What the fuck? Altså, vi hadde den til avstemming en gang, tror jeg. Fordi jeg pushet på den. Den er skrevet og regissert av Robert D. Krukowski. Krukowski. Det er hans første film. Ja. Han har writet og directet en short, men dette er første filmen hans. Altså, jeg trenger bare å si at den starter Sam fucking Elliott. Ah, ja. Vent, som har drept Hitler tidligere i sitt liv, og nå skal han drepe Bigfoot. Oh my god. Ok, ja. Og så la meg bare si at ja, for jeg ble veldig overrasket, skjønner du. For ikke bare fikk jeg se Sam Elliott være mannen som drepte Hitler og så Bigfoot, men det var egentlig side storyen til hva filmen egentlig handler om. Som var en sånn type romantisk, trist drama. Altså, ja, jeg digget den. Det var en av de bedre halvannen timene jeg har tilbrakt. Dang. Altså, det er ikke en sånn superbra film, Sam Elliott har ikke så mange replikker. Og så er det en skuespiller som spiller en ung Sam Elliott, eller en okay. Ung Calvin Barr, som han heter i filmen. Ja, Aiden Turner rett og slett på, ja. Det er jo Keely fra Hobbiten. Ja, og Caitlin Fitzgerald, som spiller Maxine, de to ble faen meg sammen etter å ha spilt i den filmen. Oi, romance. Yes. Og så Ron Livingston kom inn, han er en sånn kjent ansikt skuespiller. Ut at jeg klarer å plukke hva jeg har sett den i, men altså, kjent ansikt han har du sett 100 ganger. Ja. Jeg tror jeg faen meg sånn i Adaption, tenker man. Men altså, filmen handler literally om mannen som tidligere i sitt liv i andre verdenskrig drepte Hitler, og så kom han tilbake, og så lever han livet sitt, og så senere i livet sitt når han er gammel og er Sam Elliott, så får han i oppdrag om å drepe Bigfoot, og så dreper han Bigfoot. Ja. Men det er egentlig bare side storyen til filmen. Ja, jeg tror ikke jeg trenger å si det mer, ja. Ok, men det anbefales?
Altså, hvor fan av Sam Elliott er du? Jeg liker jo han i det jeg har For sett. jeg har sett alt av The Ranch. Ja, det er ikke jeg. Jeg har sett episode, ja. Og The Ranch var så overraskende dypt. Og jeg ble forelska i Sam Elliott. Likte veldig godt i Star Is Born. Ja, oh my god. Det er jo veldig, veldig Det er bra. også scener her hvor Sam Elliott jakter på Bigfoot. Og har scener hvor han gråter som rørte hjerterota mi. Altså Ja, fordi når barten hans skjelver. Altså, jeg vet ikke om du får noe ut av den eller ikke, men jeg syns den var veldig ålreit. Altså, jeg trodde det skulle bare være sånn tull. Men den var så overraskende dyp. Og så er det én ting i filmen, på en måte hvordan han slutter og litt sånn underveis. Altså en av de første scenene, men også hvordan han slutter. Som er en sånn ting som du ikke får svar på, som er opp til din tolkning. Og til og med writer-directoren har sagt det at altså, det er ikke noe svar, det er opp til deg. For det er sånne filmer han liker best. Og det er jo for så vidt, jeg liker det sjøl. Men at det er litt opp til deg hva du ser i det. Tenk type Pulp Fiction. Altså, hva er i kofferten? What's in the box? What's in the box? Altså, det har ikke noe å si, men du skjønner at it's a big thing. Så det er litt Det er kanskje den derfor type. folk rater den litt negativt, om de ikke skjønner greia, eller Ja, mange har flamma over det, ser jeg. Ja, det Og så skjer er fort. det ikke, det er jo ikke en, altså, det største i filmen er egentlig unge Calvin Barr som dreper Hitler. Den er ganske kul, for du får se det. Det er ganske nice. Bigfoot-greia er så weird. Og så er det egentlig den storyen som egentlig går, som er den røde tråden gjennom livet hans, som Ja. er det jeg syns var så superhyggelig og supertrist. Og så kjenner du også veldig godt igjen broren til Casey Neistat inni her. Jeg legger alltid merke til han når jeg ser han i filmer og serier. Ah, shit. Det er fordi at det ser ut som, er det Casey Neistat? Nei, det er det ikke, det er broren hans. Dean, nice that. Yes. Spiller Street Hood. Ja, som blir hjult opp av Sam Elliott. Så ja, that's the movie. Jeg tror det er opp til alle å liksom velge. Det er halvannen time, og det er på en måte akkurat du får se det du forestiller deg, pluss litt ekstra. Og så er det Sam Elliott, og hans acting er den er så bra. For han trenger ikke noen ord, for han har ansiktet og kroppsspråket som gjør at du føler med han så jævlig godt. Han er min Clint Eastwood. Yes. Takk for meg. Takk til deg. Det var det jeg har sett. Ja. Det er to, eller alle nyhetene mine er Disney og Marvel, mer spesifikt. Men først, forrige uke var det et intervju med Kevin Feige, Ja. hvor han snakker om Black Panther 2, Black Widow og Why streaming plans won't burn MCU at the box office. Jeg har selvfølgelig bare lest overskriften, Ja, fortell alt nå, Erik. så jeg scroller nedover. Alibaba. Ja, for det jeg mener jeg husker jeg leste i At folk Reddit-kommentarene, var Ja, at det var riktig Reddit. Var at Chadwick Boseman, han skal jo, vi vet jo at han ikke skal bli replaced, men at de skal lage toeren med karakterene rundt han. Som altså jeg skulle ønske de recasta han uten å ha sett det ennå. Fordi altså, jeg føler det er en superhelt vi kan få mye ut av. Men kanskje de vil gi det en film imellom?
helt sikre. Fordi de vil jo, det vanskelig. Det veldig vanskelig. Men ja. Det Kevin Feige. Ja. For de hadde jo, det var midt i innspillingen på en ny film. Vet du hvor langt den var i prosessen der? Sikkert et godt stykke. Ja, så en god del penger har blitt brukt. Og nå skal de gjøre om litt av filmen, sikkert, for å få det til å funke med å ikke recaste det. Altså, jeg tror ikke det noe Black Panther. Men en annen ting da, kan, siden det en superhelt som har, når Black Panther da, så har han maske på seg. Mm-hmm. Så hvor mye trenger vi da? Chadwick Boseman? Ja. True. Altså, det jo hele greia med altså, superhelter jeg liker. Altså, det jeg har vokst opp med, som er Spider-Man og Batman. Hvem er en maske? Liksom. Hvem er det? Du har et symbol. Ja. I'm a symbol. Så hvis du har nok av footage, av han uten maske, og det en bra story det, så kan du bare kjøre på med en annen fyr. Ja. I maske. Men det jo noen som skal høre dialog med maske, da. Så hører jo det fort. Men herregud. Jeg synes fortsatt det irriterende å høre på, jeg har hørt folk diskutere hvordan de ikke liker stemmen til Christopher Nolans Batman. Ja, Bale. Og jeg kødda jo med det selv, når filmene kom. Og så var det jo først for noen år siden, hvor jeg virkelig, altså, jeg så klippet hvor du får se altså hvordan Christopher Nolan sa det at Christian Bale var den eneste som gjorde om stemmen sin. Fordi at det var enda en sånn greie for å skjule identiteten hans. Og jeg bare, oh my god! Nei, identiteten hans er Batman. Alter ego hans er Bruce Wayne. Ja. Men måten Christian Bale lade frem på var bare sånn, wow! Ja, men der ja. Jeg har egentlig ikke tenkt over sånn, jeg hører at det er en ny omstemmen sånn, men ikke noe sånn at det har vært noe dårlig. Vi kødda med det når vi så filmene. Jeg tror kanskje til den dag i dag så jo, men, står det på PlayStation-kommentaren min I'm Batman. Jo, men ikke noe sånn, jeg har kødda med det, men ikke synes at det var dårlig. Nei, aldri synes det var dårlig. Nei, men det er det han har fått. Men det er bare at det var så weird og tullete. Ja, men det I'm Batman. Jeg synes det var gøy, ja. Sånn, bra. Han har make no sense for meg. Ja. Det bare hørtes heftig ut. Ja. Det er en måte å... Yes, men det koblet jeg ikke før for noen år siden. Yes. Det er noe som er litt tregere. Koblet du det fra starten? Ikke sånn, men sånn... Hadde han maske og stemmen hans... Hvis han hadde hatt svanlig stemmen, da, så hadde det vært et lett måte å... Fyre ut hvem som er bak masken på, ja. Han snakker med James Gordon. Det tenkte jeg ikke over før. Altså, etter jeg så siste filmen. Ja. Vet du hvordan det er i spillet om han gjør om... For det er jo noen... Hvem er det som har sånn... ikke dataaktig, men en annen... Det er flere som gjør om stendene sine. Noen klubb. Ikke bare sånn superhelter, men... Ja, Marvel er sånn, fuck it, I'm... Iron Man, så de har jo den versjonen, så når han det mye faen. DC er mer sånn... Altså, første Iron Man-filmen, når han gjorde det, jeg husker fortsatt til den dag i dag, første gang jeg så filmen, hvordan han bare var sånn, wow! Ja, for vi har vært sånn vant med at alle superhelter må liksom hide your identities. Så bare, sånn... hva skjer nå? Ja, det er sånn, wow! John Favreau, altså. Men i hvert fall videre med Kevin Feige. Ja, var han også med. Så fikk jeg spørsmål altså om Black Widow skal fortsette å liksom satse på kino, eller om det kommer til Disney Plus. Ja. Og da sier han at basically med 100 ord at I don't know. Så det vil nok si at de fortsatt ønsker at det skal på kino, men at altså jeg vil brått tro den kommer på Disney Plus. De har pushet han et år nå. Ja.
Og Wonder Woman har kommet ut og gikk i pluss i box office. Ja. Og boxet, men gikk på kino? Nei, ikke på streaming. Jo, gikk på kino og streaming, sånn som det skal gjøre hele år. Så skal Warner Brothers si ut alle filmene sine på kino der det er kino. Ja. Og på streaming, samtidig. Og Wonder Woman gikk i pluss. Yes. Og det var på en måte i løpet av romhjula. Så har det jo fortsatt å gå. Ja. De stedene det går. It's pretty cool. Og så fikk jeg en spørsmål om om man noen gang kommer til å revive Netflix sine Marvel-serier. Ja. Og han bare aldri si aldri. Yes. Kanskje det kan bli litt da. Altså, gi meg Daredevil. Det er alt jeg trenger. Gi meg Daredevil, gi meg fisk. Åh, det hadde vært så fett. Det hadde... Da, for han ville ha det inn i sitt univers også. Hvordan fungerer... Oh my god. Kan du få en Daredevil og Spider-Man... Eller la det fortsette sånn som det var. Men alle de Netflix... Netflix-seriene, det er kun i New York, alt handler om, er det ikke det? Sånn, de superheltene der er basert i New York. Altså, Daredevil er ganske spesifikt også Hell's Kitchen. Ja, ja, ja. Alle har hver sin bydel også, ja. Og Spider-Man er jo en friendly neighborhood Spider-Man oppe i Brooklyn eller noe, tror jeg ikke da? Lurer på det. Jeg tror det. Men... Hvor mye kriminalitet er det egentlig i New York når du har ti superhelter til en by? Jesus Christ. Kanskje en teori med at det desto mer superhelter, desto mer skurker? Ja, for det finnes jo også super bad guys også, når du yes. lager så mange superhelter. When the superheroes level up, the bad guys also gotta level up. Maybe it's an endless cycle. It is. It's a circle of life. Yes da, men mer Kevin Feige. Mer Kevin Feige. Nyheten kom tidligere i dag. Så er det bekreftet av Kevin Feige. Det har bare vært rykter frem til nå at Deadpool 3 is a thing. Ha. Den kommer ikke til å filme i år. Men den blir R-rated. Ja, og... husker. Hei? Ja, det er... Ja. Ja, og Ryan Reynolds er med og skriver. Men som Kevin Feige sier, at Ryan Reynolds is so huge. Mm. At, han sier basically at vi jobber rundt Ryan Reynolds. Må jo bare gjøre det. Ja. Jeg tror det nyeste filmet så han driver og spiller det nå, hvor han spiller... Sammen med en kid, og så spiller kiden, altså en yngre versjon av han. Altså rollen han spiller da. Ja. Og så skal de redde verden eller et eller annet. Mm. Og så... Jeg synes jeg så... Blir det til du sitter... Hvis jeg husker riktig nå, så er det på setet til den filmen. Hvor han som spiller... Han kiden som spiller yngre versjonen av Ryan Reynolds sin rolle. Ja. Kjører en sånn Deadpool-monolog som var altså den er sånn 3-4 minutter lang. Han fucking nailed han. Det var fett, ass. Da følte jeg meg stupe. Yes da. Men med Deadpool. Ja, nice. Eneren er en dårlig film. Det er ikke dårlig, det er se den på nytt. Det er en jeg har sett dårlig film. Jeg så den før jeg så toeren din. Ja. Jeg synes den var eit, ja. Ja, helt eit. Eit. Det er den dårligste Marvel-filmen. Den er dårligere enn Thor 2. Nei. Jo, ja. Nei. Den er bedre enn... Hvis du hadde dratt ut Ryan Reynolds fra filmen, så er det en av kanskje dårligste storyene og laveste budsjettet, så det skjer nærmest ingenting. Ja, men det er ikke en... Det er en...
Det er en litt annerledes Helt riktig. film. Så jeg synes det er vanskelig å sette den opp mot Marvel-filmene. Yes, men det er det du må gjøre når det er samme Ja. univers. Nei, det er jo ikke det. Det er X-Men-universet. Ikke Iron Man-universet. Det er jo ikke likt. Kan du samle med X-Men-universet med MCU? Jeg drar det inn i X-Men-universet. Ja, men, ja. Og X-Men-filmene, altså, det er mange, og jeg husker bare de tre første. Ja, for i X-Men-universet så er Deadpool en bra film. Nå, jo, men fortsatt, den en, altså, det skjer så lite det er i første Deadpool. Det er humor. Ja, ja, men ja. Story-wise, og film generelt, ja. Ikke bra. Men det er fortsatt en av de morsomste filmene jeg har sett i mitt liv. Ja, det er en komedie. Yes. Det er nesten actionfilm. Men en veldig dårlig Marvel superheltfilm. Ja. Men det er det det er. Toeren ja. Er jo, altså... Den kødde jo mer superhelting, det er det der. Men toeren er, altså, jeg synes toeren er helt grei. Jeg husker ikke så mye av den nå, for å være ærlig. Men... Altså, den var så latterlig mye bedre. Ja. Nei, men det er bare en komedie, så bare kaos og action. Yes. Jeg husker ikke tittelen. Hva heter siste Wolverine-filmen? Logan? Ja, den er, det er en veldig god film. Den var veldig sterk. Den er en god film. Men jeg synes fortsatt den altså, var overhyped. Folk syntes at det var beste filmen, eller mange på min Twitter-feed og på Reddit syntes det var noe av det beste som kom det året. Jeg syntes den var jævlig bra, men altså, slutten syntes jeg var helt sånn, ok da. Ja, 2017 kom den. Ja, det var jo en av de bedre fra 2017. Den var veldig, veldig bra. Ja. Men slutten var, altså den catchet meg ikke helt. Ja. Jeg skjønte hva de prøvde på, man catchet meg ikke helt. Men det er kanskje også fordi universet har vært så vanskelig å følge. Ja, jeg har sett alle filmene et par ganger. Du har ikke sett Dark Phoenix, du? Nei, det er etter. Ikke sett den. Det er siste jeg har ikke sett. Også, hele det nye universet, eller time travel-greiene, jeg har sett alle de et par ganger også. Men det er confusing as fuck. Husker du ingenting? Nei. Og de har fucket opp timeline nå, så det er en ny timeline nå. Det er så vanskelig. Jeg husker, altså... Ja, når du går tilbake i tid, og så fucker opp tiden bak deg, så er det en ny timeline. Så weird. Ja. Wolverine-filmene, derimot, er... altså, selv om... Den... Hvor han er i Japan, den er weird. Ja, det er ikke bra. Men det er heftig action. Kanskje det må bli hjemlekse å se alle X-Men-filmene? Nei, jeg trenger ikke det. Altså, de ligger sikkert i kronologisk rekkefølge på Disney Plus. Burde det, men jeg vet ikke. Har jeg sett dem der, da? Altså, jeg vet de ligger der. Ja, de gjør det. Disney kjøpte jo Fox. Ja, ja, men jeg har ikke sett dem. Jeg har ikke sett dem. Jeg personlig har ikke sett dem. Jeg har ikke sett etter dem heller, da. Det er en annen sak om. Alright. Nei, de ligger så fort du går inn på Marvel, så... Ok. Egen linje. Eit. Yes. Ellers så leste jeg enda en ting om Disney. Kevin Feige? ja, han er jo involvert da, fortsatt på et eller annet nivå. Ja. Som er, altså... Jeg visste ikke det, men det har jo vært kjent siden filmen kom. At den morsomste linja i Thor Ragnarok... er skrevet av en kid som var på settet gjennom Make-A-Wish. Og det var kidden som skrev linja, og det er grunnen til at den er med i filmen. Og det er kanskje den morsomste linja i MCU. Hva var det? Altså, det er en setning i Thor Ragnarok. That's, I know him from work. That's my friend from work. Ah, ja, oh god. Ja, altså, den linja er så smooth. Ja, ja.
Den så bra. Jeg husker han var i traileren og fikk meg hypet. Den var skrevet av en Make-A-Wish-kid som var på setet. Det var ikke i skriptet. Oh my god. Aha. How did I not know this? Jeg leste det i stad. Men det var vel på Reddit her om dagen. Jeg leste det her om. Ja, altså, jeg fant artikkelen fra 2017. Ja, men det... Det blir passet på Reddit hele tiden. Altså, alt på Reddit er jo reposting. Det er ikke noen original content. Det bare handler om når det er første gang du ser det. Yes. Ah, ja. Og så kan du sitte etter du har sett oss bare, repost. Reposts. Ja, jeg synes det var en... Det var fun fact. And very sad, because that kid is probably... Dead. Not here anymore. Men hva vet jeg? Kanskje han er der. Kanskje han overlevde 2020. Vi mover om det. Yes. Flere netter. Nå orker jeg ikke mer Kevin Feige. TV-serier da? Kevin Feige? Men jeg startet på to serier. Kan vi ta Shameless først? Har du sett Shameless? Nei, som jeg har sagt, så har jeg ikke sett Shameless. Ah, ja, ok. Så jeg har ikke sett Shameless, men jeg har startet. For ikke halv ti i går. Eller, jeg glemte det bort. Du prioriterte noe annet. Prioriterte andre ting. Right. Og så ble det tida litt bort fra meg, og så måtte jeg se noen filmer. Skjønte du så to filmer i går? Ja. Det gjør jeg som regel på sånne dager, så. Oh my god. På rad? Eller, men sånn, hvis jeg ser en film, eller enten så ser jeg meg ut enten film eller tv-serie da, på søndag, og så ser jeg Lexa, hvis ikke hun er interessert i den, så endte jeg opp med sånn film i går. Yes. Så derfor rutiner, ass. Jeg hadde ikke tid. Rutiner, ass. Nei, men... Så når du har fått tid til Shameless, ellers har Britta sett på filmen, hjemmeleksa, og så har du sett Shameless på? Ja, så kom jeg på det tidligere på dagen. Alright. Åh, jeg er Shameless. Alright. Det var det. For jeg kom på det litt for sent. Jeg må bare si at jeg synes episoden var en av de bedre denne sesongen. Og så vil jeg også bare si at dette er... Jeg tror jeg har lest det før, og kanskje vi har snakket om det. Jeg husker ikke. Men igjen ble jeg litt sånn overrasket at dette er siste sesong. Ja, for det har vi jo sikkert snakket om, ja. Jeg lurer på det. Ja, jeg mener at vi har snakket om det før, ja. For det er ikke så mye igjen nå. Shit. Skal jeg bare... For den siste episoden het Cancelled, så jeg bare... Og så ble jeg på en måte overrasket og ikke overrasket samtidig. Ja, det er 8 episoder. I den siste sesongen. Hvor mange er det vanligvis? Dobbelt så mange? 12, 14, 12. Det er ikke så mye igjen. Nei, ok. Men det har vært en bra sesong. Så bra det gir seg på toppen. Ja, det er det jeg tenker også. Mhm. Det er som good shit. Men jeg startet på 3 serier jeg har gjort. Skal du ta dem mens du ser på dem, altså? Nei, så jeg skal bare tease nå. Okay. Jeg ser på 3 serier. Ja, for det var nesten sånn, da må jeg begynne med det også. Ja, nei, jeg bare nevner antallet. Right. Og den ene er jeg sikkert ferdig med til neste uke. Mm-hmm. Den andre går nå, as we speak, mm-hmm. on air. Og den tredje er noe som har gått lenge. Så det er mange sesonger. Fuck! It's an undertaking. Ja, nei, ikke, det er noen sesonger. Ja, ok. Men det går fort. All right. Så, det har jeg sett. Cool! Sett hva annet har skjedd på seg. Jeg har sett nyeste episoden av The Expanse. Ja. Altså...
jeg kan ikke si noe hva det handler om. Men jeg bare igjen så, altså jeg blir stadig overrasket over hvor unik serien er. For den er ikke som, jeg klarer ikke å sammenligne. Du kan sammenligne visse trekk til andre ting. Ja. Den er så unik i måten den presenterer det for deg. Fordi at hvordan skal du lage en flere sesonger med tv-serie om space exploration og battles med budsjett, ikke sant? Det er jo... Space. Yes. Altså, nye episoden var en av de bedre. And it's just so goddamn entertaining. Nice. Jeg tror det er bekreftet nå at neste sesong blir siste av The Expanse. Okay. Ja. Så har vi vel sett en episode eller to til av The Clone Wars. Ja. Yes. It's pretty good, ass. Jeg merker jeg har blitt mer nerd enn forrige gang jeg prøvde å se på det. Ja, for jeg nevnte det forrige gang, at jeg hadde sett... Jeg prøvde en episode. Så nei. Ok, jeg prøvde på episode 1, sesong 1. Aha. Og så jeg bare 10 minutter, altså bare... Flinga ikke... All right. Nei, jeg synes det er ganske gøy, ass. Ja. Det er fordi det var, jeg følte at det her var barneteve. Og det er jo det. Ja, men hvis du tenker på Star Wars og... Ja, Star Wars er ment at det skal være... Du kan det er voksen barneteve. Ja, men det er også ment at skal, barn kan se på det. Men for... jeg må også si det, sånn som er argumentet ditt hele tiden, at i... Jeg tror jeg har sett 5 eller 6 episoder, så har jeg sett mer action der... En, si 2 eller 3 av Star Wars-filmene. Ja. Fordi at det er animert. Ja, ja, men jeg bare følte at det her var en forskjell da, i tone og forteller. Det var også mitt inntrykk første gang jeg så serien. Nå har jeg et annet inntrykk. Det har med på en måte hvordan du selv ser på det. Men ja, det, altså det er jo tegnet og 20 minutter, så det er begrenset hvor godt inn du kan gå i en episode. Det kule er jo at det er jo for det første er det en veldig lang rød tråd som sikkert kommer til å gå gjennom hele serien som er kidden som skal bli altså the bad guy of all bad guys. Ja. Så det er en lang rød tråd, og så har du flere kortere rød tråder som du følger i Star Wars loreen. Så grunnen til at jeg virkelig vil se dette i år nå, er for å være forberedt til de neste Star Wars-seriene som omhandler altså disse folka. Ja. Det rykter om at visse karakterer, andre enn Ahsoka, skal komme inn i Ahsoka-seriene han. Og det er bare sånn, jeg må bli kjent på dem, ass. Oh my god. Så jeg nøler. Får vel en del... Ja, folk som kommer med. Blant annet spesifikke kloner. Shit. Yes. Så det er jo grunnen til at jeg kjører hardt der nå. Ja. Det er jo et år på meg. God tid, ass. Ellers har jeg begynt på en splitter ny serie. Og så ser jeg på sesong 3 av en serie jeg har falt på nå. Ja. Altså grunnen til at jeg sier jeg har sett Expanse er fordi jeg tok det opp på nyttårsspesialen, eller julespesialen eller noe. Ellers hadde jeg holdt det hemmelig frem til jeg var ferdig. Ja, men det er en serie jeg har på lista mi. Yes. Jeg starter på snart. Den nye serien jeg har begynt på er en serie du kommer til å se. Hvis ikke jeg ser på den allerede, kanskje? Nei, det er noe som har gått. Ok. Yes. Ok, ja. Heit. Heit. Jeg vet ikke hva du ser på som går nå. Ok. Jeg ser ikke på noen nye serier som går nå. Ok. Eller, altså, jeg vet om A Perfect Planet. Ja. Men videre, TV-nytt, der har jeg plukket opp en ting. Og det er at The Master of None kommer tilbake til en sesong 3. Yes. Aziz driver og skriver. Han skal filme... i London. Mm-hmm. Så det blir gøy å se gjensyn med den gjengen der.
hvert fall alt om hans karakter. Vet du Gjengen, det er jo hva? bare han. Men det var en annen person som skulle være med også, som fra... Ja, men hvis du sammenligner sesong 1 og 2, Det er jo different sant. things, altså. Sesong 2 er kanskje noe av min personlige favoritt av TV-serie ever. Det overrasket meg noe så jævlig. Å, En sånn... jævla, italieneren tok meg så på senga. Jeg må se det på nytt, føler jeg. For det var så bra. Og så var Hele første episode var i svart-hvitt. det... Ja, det var en svart-hvitt episode. Og så var det en episode uten dialog. Eller var det noe sånt? Nei. Det var noe sånt... Husker ikke, altså. Det var mye weird. Og så var det en episode med tre fortellinger i én. Sånn, du bare flytt. Det var sånn mye bra. Det var det sesong én igjen. Må se det på nytt før sesong 3, ass. Må catch up, liksom. For det er Gud. sånn som jeg blæste innom på en kveld. Altså, det var jo så få episoder og så korte. Altså, herregud. Altså, jeg vet ikke hvor lenge det er siden, men jeg vet på at det er minst 2 år siden, sikkert 3, kanskje 4, kanskje 5 siden forrige sesong gikk. Ja, det er et stund siden Altså, den. det er lenge siden det. Det er ikke korttidshukommelsen min, jeg må grave, kjenner jeg. Skal vi se, sesong 1 fra 2015. Hva er episoden her? Der. Nye IMDb, ass. 2015 og 2017. Det er 4 år siden. Yes. Fuck! That's a long time. Men han har jo hatt sine greier å styre med IRL. Ja, men det er jo en stund siden, det òg. Og det er ikke Ja, men det er ikke noe du raskt kommer tilbake fra, selv så på en måte enkle hans svar. Ja, det er Han var på date! en date, en Og så lå bord han med jenta, og så har hun joina metoo angrer movement i og etterkant. bare fy faen. Men jeg har ikke Det er satt som at du meg. angrer i etterkant. Ja, men det var det du gjorde. Og så bare hadde en dårlig date, kanskje. Og så bare nei, jeg la dit. Yes. Ja, fordi at etter det så ble han jo borte. Altså, jeg har ikke Ja. hørt fra han i etterkant. Jeg har ikke Han hadde vel noe standup-greier. Han snakka om det, men det er jo kanskje nyligere han kom tilbake med det. No clue. Det jeg også syns er kult, men det er litt mer sånn lore for Louis C.K. er meg tilbake. og Er på vei tilbake, da. Henrik. Ja, så, ja. Litt mer sånn foodies. At mye av Master of None er veldig matinspirert, og han er på blant annet på et tidspunkt den høyest rata restauranten i verden i Master of None, og snakker med kokken sjøl. Mye av sesong 2 er det mye matlaging. Altså. Han lager pasta blant annet i den svart-hvite Ja. episoden. Er ikke sånn at han kommer tilbake igjen og så har han lært seg pasta? Eller? Men jeg synes sesong 1 slutter med at han skal dra og lære seg pasta, og så starter sesong 2, ja, med at han lærer seg, eller er og lærer seg Han er pasta. i Roma. Det er den svart-hvite episoden. Oh my god. Yes. Lenge siden. Lenge siden, altså. Good shit. Det var også den eneste nyheten jeg hadde plukka opp. Ja. Spill, da. Spill? Jeg har spilt litt Cyberpunk. Jeg har ikke gama noe, ja. Denne uka her. Nå har jeg gjort alle side missions med karakterer som det er på en måte mer dybde i, da. Så jeg har gjort ferdig bilkjøringa. Klarte endelig å fullføre et race, så jeg klarte å fullføre hele den der. Jeg vil ikke vite noe særlig om Nei, jeg skal bare si at jeg har gjort ferdig de der. Så nå eneste jeg har igjen nå på sånne missions, er sånn derre finne graffitien og cyberpsychos. Og det var en annen ting. Jo, jeg er på den boksegreiene. Eller ja, den sliter jeg med. Den ene der. Bare to boksefight. Det er tre, tror jeg, og dem har vært Ja, for det er fjerde jeg er på easy. nå. Det er sånn kjerring. For jeg har ikke merka noe problem der. Ja, men kanskje jeg var git good, da. For det handler bare Altså, de har forskjellige Det er forskjellige fighter. Ja, men ja, du får bare prøve deg på den fighten jeg er på, da. Hvis ikke du er på en dame.
Jeg har ikke fattet ho. Ikke vært borte, ja. Du får si fra om den er lett for deg eller ikke. Helt. Men da startet jeg på å fortsette på main questet. Så nå driver jeg main quest igjen. Så det er gøy. Ja. Jeg fikk stemt på Sigrid da. Mangler en trophy til Platinum. Oh, nice. Sett deg litt da. Han har grindet, ass. Han har hatt fri også da. Ja. Nothing to do. Good game. Mm. Han gamer fortsatt på en standard PS4. Jupp. Kondolerer. Men hva skal han gjøre? Nei, det er det. Ja, det er det. Ja. Ja. Var det noen nyheter da? Ja. Quantic Dream-sjefen tweetet. Ja. Quantic Dream er den som laget Heavy Rain og ja. Beyond Two Souls og Detroit Become Human. Ja. Han, sjefen, tweetet Happy New Year, everyone. I wish you good luck, bla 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 bla. 2021 should be an exciting year for Quantic Dream and our community. We are impatient to tell you more. So, something new is coming and I'm very excited. Very excited. Ah, kult. Det er så unike spill, ass. Ja, de har hatt mye kule story-driven spill. Altså, jeg husker veldig lite fra Beyond Two Souls, men Heavy Rain var, det var tungt, altså. Jeg tror jeg var litt for ung til å spille det, egentlig. Ja, jeg forstår. Ja, det var dark, altså. Ja. Uffa meg. Men, ganske Heavy Rain, for å si sånn. Altså, nei, jeg kjente jeg ble litt gira, faktisk, på noe nytt fra dem. Ja. Fordi jeg har aldri laget noen oppfølger, så jeg skulle jo tro det var noe nytt. Ja, den har vel aldri gjort det, da. Yes, da. Andre ting, da? Jeg har oppgradert... Ok, det er en tilfeldighet, eller ikke. Men ok, på torsdag så var det en elektriker her, og skulle overleve noe og sjekke sikringskap og sånt. Og sjekke litt sånn hvordan strømmen var her. Så skruer jeg av PC-en før han tar strømmen, og så tar han strømmen, og så sjekker han rundt omkring. Plugget du ut PC-en? Nei. Det kan være lurt. Kunne vært lurt. Kommer til det, ok. Og så gjør han ferdig, og så går han og blablabla, og så skruer jeg opp PC-en, og så... Går det bare litt til BIOS. Ja, det lønner seg å ta ut strømkabelen før du kutter strømmen. Men... Sånn, by the way. Ja, men vi har jo hatt strømbrudd her før, eller sikring går i hytt og pinne. Det er den ene gangen, vet du. Yes, hver gang du kan kontrollere det selv. Ja. Sånn, by the way. Ja, så jeg skrudd bare av, ja. Også... Det gjelder jo egentlig all elektronikk, som er veldig kjedelig, så da handler det jo liksom om å ta dem du bryr deg mest om. Ja, og så det eneste jeg skulle gjøre var på PC-en, PS5-en, det var jo den stod, ja, den var jo ikke på, men ja, ikke av heller, det var jo restfold, så den var... Ass, din psycho! Ja, men jeg bare... Nei, altså, det skrur jeg av manuelt, ass. All elektronikk, alle PC-er, all teknologi. Ja, men... Ja, skru på, kom bort til BIOS, og så var han, for fuck's sake, da, i arbeidstida også, så er han sånn, fuck. Mm-hmm. Så jeg hadde fordapt på neste dagen, og så brukte jeg lang tid på å finne ut hva faen er feil, hva er det som er noe gærent. Så da var det SSD-disken da, som ikke ville til liv igjen. Mm-hmm. Så jeg prøvde å få noen sånne tips om hva man kan gjøre med en SSD-disk, som det var, hvordan man kan få den igjen, men og tipset der var at ha på strømmen i SSD-disken, ikke i den datakabelen, og la den stå i 30 minutter, vent, skru den i 30 sekunder, og start den opp i 30 minutter til, og så prøv å boot den. Så gjør bare repeat det, så kanskje funker den eller ikke. Så... Er det da en par SSD-disker må gjøre det? Ja, men jeg ga opp, ja. Etter en dag. Så da bestilte jeg en ny igjen, og så fikk jeg den i går.
Alright. Så brukte jeg gårsdagen også på å installere alt på nytt. Så Hey. yay. So fun. Yes. Så nei, men det var det jeg gjorde da. Alright. Ah. Fucking tech problems, ass. Ja. Men og greit at man fant liksom feilen, og så bare ok, det er kun SSD-disken det er galt med, og så bytte du den. Greit. Og så ja. Takk Gud for BIOS. Ja. Og sånn at de ikke fant disken, det var sånn ok, da er det den som er problemet. For de fant andre harddisken. For SSD-disken har jeg kun for Windows og programmer. Veldig Alt vanlig. ja, og så alt annet har jeg en stor harddisk som lagres på. Hup. Så jeg mista ikke en dritt, så det er også jævlig nice. Ikke så merka i hvert fall, jeg har mista. Det er sånn åh, shit, med et par dager så er det sånn åh, fuck. Men ennå ikke skjedd. Etter hva jeg har skjønt, så er det i hvert fall for noen år siden, når SSD-ene ikke kosta 100 000, så men du kunne liksom begynne å få noen over 50 gig, da. Ja. Hvor folk begynte da også å flytte over det spillet de faktisk spilte Ja, ene på spillet. SSD-en, sånn ett og ett, avhengig av liksom hvilket spill de spilte aktivt. Så jeg fant Blodart, den. altså. Ja, den disken jeg hadde, var 120 gig, så jeg kjøpte den som var på 250. Ja. Så jeg har for litt større plass der, men fortsatt bare ha Windows og alle programmene, men har for litt plass til å leke litt på. Nice. Du har vært litt Henry Cavill, med andre ord. Ja, jeg følte meg litt musklene bare grodde. Altså, Henry Cavill, når han drev og skrudde PC-en, så altså, det ser ut som han har på seg en oppblåsbar human body. Han er så stor. Ja. Too big. Han er så svær. Yes. Jeg tror vi snakka om på nyttårsaften. Han er for stor til å spille James Bond. Ja. Men altså, han i en dress, det ser så rart ut, Jeg da. kan Han er ikke så se for meg at Henry Cavill er villig til å gå ned i vekt heller. Nei. Men han er jo skuespiller, så det er jo rollene han. Det spørs Det jo, kommer an da. på skuespillerne. Hvor mange skuespillere er det ikke som spiller seg sjøl i hver jævla film? Men hva er det Hvilke han trengte ikke å være så stor for å være Geralt. Han er jo Men det eller, funker, ass. det funker jævlig bra. Men sånn muskel Han er jo ikke en sånn muskel sånn, han er ikke The Rock eller andre store, sånn svære. Nei. Men han er jo Han har så store skuldre. Ja, altså, jeg har store skuldre og de armene. Han jævla gorilla. Også de rollene han er så flink skuespiller, han trenger jo ikke Altså, å se han som Sherlock var fucking weird, ass. Ja. For Så Sherlock får er han det til en på en eller annen latterlig måte. Selv om jeg ikke likte den Sherlock. Det er ikke min type Sherlock. Sherlock er en høy og tynn spinkel fyr, nesten. Han er Heroinavhengig motherfucker. Ja. Og det der er ikke en Nei. heroinavhengig motherfucker. Men Man of Steel, ass, det er det han er. Ja, my god. Han skjegget òg. Men skjønner jeg at den har i kontrakten at den må være bøs til han er ferdig med som Supermann? Faen, er ikke ferdig som Supermann. Er han det? For Ben Affleck var jo ferdig, men så kommer han litt tilbake allikevel. Ja. Det kan jo at den har en sånn i avtalen at det er sånn at den har x antall filmer, men det ikke er planlagt ennå. Så han bare må være så bøs. Nei da. For det var jo altså Chris Evans, husker jeg, han hadde lyst til å komme ut av den Captain America-rollen. Ikke sånn, ikke at han ikke har likt det, men han hadde hatt lyst til å komme ut av den i Gjør flere andre år roller, ja. for å gjøre andre ting. Men også, som han sa, at altså de periodene som leder opp til innspilling, altså du må være så strict hele tida. Men altså, nå er han jo ferdig, og det har vært quarantine, men altså hver gang jeg ser et eller annet bilde av ham, så bare sånn holy fucking shit. Altså, Men han gir jo ikke slipp på det. Chris Hemsworth da er jo helt fucka i huet. han er jo all in. Han er helt Han er psycho. syk, ass. Han ligger Helt bare på sjokkerende. treningsvideoer som bare ja,
Cray-cray. Han er faktisk med vilje valgt å ikke... Han er kanskje den jeg har sett minst av. Fordi jeg vil ikke se det. For at han, hver gang jeg ser, så er det liksom... Det er for sykt. Altså, han må trene 2-3 timer om dagen hver dag. Ja, bare Forever. riktig. Ja. Men det liker han sikkert. Drikker sikkert øl og koser seg, vet du. Motherfucker, den jævla australe faen. Bad. Yes, da. Men du har gjort noe gøy. Her, bortsett fra den taco-middagen jeg laget, som jeg fortalte deg før innspilling, så har det ikke skjedd noe særlig, ass. Fucking quarantine. Quarantine. Quarantine! Det var det når det er 17. Nei. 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 Nei, ikke noe. Alright. Hjemmelekser ble det Skal vi ta tipptopp, et altså. tittos for 2003? Fuck me, dude. Det er du som... Ja, det er din tur til å velge. Ja, jeg vet... Ja, men du har... Ja, det er et program jeg ikke har lagt inn. Nei, det er Plex, så jeg kan ikke se... Eller jeg kan se filmen i den TeamViewer, for å se iTunes min på en annen PC. Skal vi se her da. Men skal vi... Ja, vi kan bare ta litt av oss. Skal vi ta Alright. den? Vi blir ferdig med den. Det er Matthew McConaughey i Der. hovedrollen, da. Nei, men og se så er på det Gary castet. Oldman og Peter Dinklage. Hvis du pitcher den her til noen for hvem som helst, bare si Gary Oldman, Matt McConaughey, Peter Dinklage. Altså, det er bare mange bra skuespillere. Og Kate så er det Beckinsale. 4,3. Patricia Arquette, tror jeg med. Ja. Det her. Ja. Neste. Da prøver vi på den. Åh, så er det litt spill også. Ja. Fuck. For de spillene som kommer, eller kom, hadde vel For da har spilt. du tenkt også ikke spille noen PS5 hjemmeleksespill eller PS Plus-spill før jeg får PS5? Nei, jeg har ikke gjort noen tanker om det, men jeg har bare kun fokus på Cyberpunk. Jeg spilte kun Astro's Playroom. Kun for å få en innføring i, eller bare sånn for å teste det. Så jeg går jeg kun inn for Cyberpunk, og bare runde det. Og så kan jeg begynne å spille PS5-spill. Alright. Nei, for jeg hadde lurt på om du skulle, hadde tenkt å vente. Jeg kommer nok til å spille Bugsnax og Maneater, ja, når jeg er Ja. ferdig med... Men det er ikke noe... Jeg venter ikke på deg, nei. Nei, så bra. Men jeg gidder ikke å spille den nå som hjemmelekse, så kun jeg skal snakke om Nei, den. nei. Nei. Det gidder jeg heller ikke. Heller bedre å finne et spill begge kan spille. Skal vi se, jeg kan finne fra noen gamle spill da, som jeg har fått gratis før. Kom igjen da, det funker da. Der. Nå må vi tilbake noen måneder, noen tror jeg. Eller år. Ja, for... Hva gikk tilbake til sist for da? Skal jeg se, for jeg tror vi gikk ganske langt tilbake. Var det The Bridge? Det ringer noen bjeller. Skal vi se, Laser League. Er det noe jeg har spilt før? I'm a fire in Malaysia. Hva er det for noe sånn, ja? Laser League. Det her Riktig Liguchi? Liguchi. Riktig sånn her, ja. Det tror jeg ikke vi har spilt. Det er noen laservegger. Looks crappy as fuck. Arcade multiplayer. Okay, jeg skal prøve noe litt bedre da. Sparkle 2. Oh my god, ok, det er litt Sparkle 2. Det ser ut som... Et flashspill. RIP Flash, by the way. Yes. Ja, sant det. Det med... Har du Altså, flashspill? RIP Childhood?
Altså, vi lærte å programmere spill i Flash. Det finnes ikke lenger. Eller sånn. Det finnes jo, men jeg er ikke støtta lenger. Altså, det ser ut som sånn... Det er et sånn 1, hva 2, 3 heter spill. det? Balloon... Ja. Det som spilte på videregående. Hva heter det? Det er jo et sånt spill som er på PlayStation eller Xbox eller hva det er. Det der... Jeg husker bare den der Bloon, det er jo 100 av dem. Det vi spilte på videregående. Det er noen tower defense-greier. Ja, men det er jo det Sparkle 2 er også. Ja, men Bloons var jo satt ut forskjellige aper. Nei, hva er det? Det var det Ja, annet først, forskjellige typer våpen. ja. Ja, Altså, det er men... jo Vi, ja. sånn Sparkle 2 ser ut også, spør du meg. Men her ser det som du har en sånn ball du skyter mot de andre ballene. Det kom en rad, kanskje, har jeg spilt det her før da? For det kom en rad med baller med forskjellige farger på, og så har du en ball med en farge på. Så må du treffe en for å få Ja, tre det eller går flere, jo så får du ikke. sånn rad. Det har jeg spilt her, men det er minimum av et spill med... Det er jo det spillet her. Men jeg tror ikke, ass. Det må ha vært noe sånn 1-2-3 spill jeg har spilt for 100 år siden. Ja. Men da blir det det. Nice. Last ned for meg. Oh my god. Jeg tror ikke jeg kan laste ned til det lenger. Nei, for det blir på PS4-ene, det. Det var ikke min... Eller, du kan velge noe, tror jeg. Nei. Nå. Nei, for du kan ikke... Altså, Nei, din for... PS5 er jo Nei, nei. ikke min hoved-PS5. Det er det ikke. Nei, det er det selvfølgelig ikke. So I Ah, can't pick. help you anymore. Alright, men det blir deilig med en enkel hjemmelekse på spillen, kjenner jeg, ass. Det er så fucka liksom fyre opp For deg, sånn optimalisert til som PC-en. Just Cause 4 og så altså jeg vet at jeg ikke vil spille det. Ja, og så er det sånn 20 timers spill, og så spiller vi en halvtime, og så Ja, men her er det litt sånn, du kan skjønne hva spillet handler om på 5 minutter. Ja. Alright. Alright, da er vi i vei sende. Det er vi. Sånn er formen. Har du dette ned i kjelleren? Jeg Et spill? kjenner det, han synker litt. Men det er ikke sånn ille. Det, altså, jeg er ikke trøtt ennå, og det skremmer meg litt. Ja. Det er kvelden av ungen, da. Altså, nei, det er jo egentlig ikke det. Nei. Ok, forresten. Nå er jeg inne på iTunes og søker etter Tiptoes. Ja, jeg kjøpte den i stad. Jeg finner én versjon av den. Jeg har funnet flere, men det er en 1080p. Å oh ja, det finnes ikke jeg her. Jeg Nei, finner ja, en en 1080p. DVD-kvalitet. Den 1080p-en har holdt på, vet ikke hva jeg sier, vi starta innspilling, egentlig. Og jeg er altså 1,5 gig på vei, og så stoppa den der. Av minoren. 8. 8 giga. Ja, for den her finner jeg på 697 megabyte. Ja, for jeg vet ikke om du har noen sånne innstillinger på at du må ha maks antall ting, men Skal vanligvis komme opp alt her, så jeg kan bare velge sjøl, liksom. Ja, det er det det gjør hos meg òg. Så altså, den jeg valgte, hadde ikke mest. Men altså, det var én av to som faktisk var mulig. De to andre er helt sånn tomme, på en måte. Ja. Det er ikke mulig å Skjønner. kjøpe. Så får håpe vi får tak. Så får vi se noe annet. Yes. Hvis da... Ja, vi får følge med litt. Ålreit. Jesper, det er godt tegn. Ja, da takker vi for oss. Takk for nå, takk for alt. Okay, boy. Hallo.